Nå begynte episoden sånn som vi har begynt samtalen vår, Torkel. Oh yeah! Det var en liten secret inside til før innspillingen vår. Velkommen til episode Løsninga på livet. Av siste 168. 42. 42. Tjaboy! Har du gjort hjemmeleksene dine? En av to. En av to. En av to. Fylde skal velge hva jeg gjort. Jeg legger all skyld på deg og Henrik, ja. Som tok hele søndagen min. Jeg planla litt på forhånd, ja. Ah, ja, du klarer det, ja. Ja, så jeg hadde gjort begge. Ja. Nei, jeg har bare sett film, jeg. Men det er bra, for da kanskje jeg har tatt deg igjen på rhyme, tenker jeg, brått. Ja, det kan hende. Vi kunne egentlig ikke snakke så lenge om forrige gang, for du var, hadde jo bare blæst deg gjennom. Ja, du hadde bare spilt et kvarter. Nei, jeg hadde spilt, jeg måtte, seriøst, jeg hadde på alarm på en time liksom, og bare, nei! Bare annoying as fuck. By the way, forrige episode så glemte jeg å spørre om hjemmeleksen eller noe sånt, for jeg hørte på den etterpå, så bare, her er det et eller annet som mangler. Og så glemte jeg å spørre om enten hjemmeleksen eller ølen eller hva det var for noe. Åja, hele starten liksom, ja. Ja, det var et eller annet som bare fucka meg i mitt. Ja. Men ja, gå til glasset. Ja, shit, vent da. Åh, daven. New Belgium Fat Tire. Den hørtes tung ut. Amber Ale. Åja, nice. Den kan være litt mørkere eller litt lysere, litt sånn. Ja, ja, det jeg tenkte, hva er det her? Tis, tis. Enn du? Jeg er nå på siste ølen fra Helland og Halland. Og dette er da solgangsbris. Som jeg ikke helt vet hva slags værform er, men det er en birra. Birra. Så det vil egentlig bare si lysstøl da. Er det en brra? Brra! Brra! Sorry, Henrik. Ja. Hør da. Ja, jeg viste den til Henrik i bilen på vei inn da, forrige uke. Hør du? Ja, for faen da. Det er et show. Jeg smaker på den, jeg dritt av bilder, altså, shit. Ja. Den her var egentlig ikke så veldig god. Nei, den var litt rar, egentlig. Søren, da. Ja, ja. Den var... Old taste buds. That's a 10. That's a 10. Ja da. Shout out til den som tar den der, ja. Men ja, hva synes du? Du må jo si noe, da. Ja, dette tenn. Ja, det var god. Vi får se. Det var første slutten å gå og holde. Oi. Yes. Skal vi gå på hulken, da? Ja, det er det vi skal si. Oh my god. Vi... The Incredible... Ja. En til? Ta det. The Incredible Hulk. Yes. Fra 2008. Yes. Som er da nummer to i rekka til Marvel Cinematic Universe samlinga. Yep. Arc, eller Phase 1, Arc 1. Ja. Jesus Film Christ. Film 2, ja, sure. Der vi følger Edward Norton. Som Bruce Banner. Nå holdt jeg på å si Edward Norton. Men det... Ja, ja, Graham. Og... Ja, Bruce Banner og Hulk. Eller, ja. Og Liv Tyler, Tim Roth. Tim Blake Nelson, Ty Burrell, William Hurt, ja. Hvor kult var det ikke å se Ty Burrell? Det hadde jeg helt glemt. Jeg har jo ikke sett filmen før da, så jeg hadde ikke glemt noen ting. Nei, men hvordan var det å se han her litt? Da? Ja, jeg har ikke sett den i så mye annet enn Modern Family. Nei, ikke heller. Bare Modern Family. Ja. Så han er jo på en måte karakteren han spiller der oppe i hyet mitt. Bill Dumpy! Ja. Rart, ja. Kan vi se, denne kom 13. juni. Skal vi se når Iron Man kom.
Den kom ganske tidlig, eller på vårparten om mai, Den kanskje? kom 30. april, ja. Faen, og April? close. Fra april til juni, liksom. Jeg tyder sterkt på at man hadde hele planen framme, sånn, både Jøp. masterplanen Jøp. Vi for snakka dem. litt om det forrige gang. Jeg skjønner fortsatt ikke hvordan de klarte å pitche og få gjennom det, altså. Nei, fordi selv om det er Marvel, da, så er det forskjellige studioer her som eier filmene. Jøp. Så det er jo ikke en, det er ikke noe samarbeid eller noen ting sånn egentlig, selv om det er en liten ting på slutten der at de Ja, skal. vi lærte jo egentlig det først når Spider-Man, eller jeg visste at Spider-Man tilhørte noe annet, men jeg skjønte liksom det at sånn er det egentlig i alle Marvel-filmene, at karakterer og distribution rights og sånn bare blir leasa ut på en måte. Ja, Sånn som kjøpt og solgt Spider-Man som og. bare låner karakteren litt, liksom. Ja, men nå har vel. Nei, jeg kan ikke gi den rettigheten. Er det ikke Altså. Sony som eier Spider-Man? Ja, men siden de nå har jo lånt den ut til. Ja, hvem er det som lager de Avengers-filmene? Er det Universal? Er det ikke det, ja? Ja, sikkert. Jeg tror det. Altså, det funker rett faen. Hulk, hva handler den om? Handler jo om Bruce Banner. For det starter veldig rett på åssen han blir Ja. Hulk. For jeg syns det var litt kult. Fordi at jeg hadde glemt dette her. Det er mange år siden jeg så filmen, men hele introen foregår på en måte i den derre rulletekst-introen. Ja, introteksten, ja. Så hvor du ser liksom eksperimentene Origin. at men jeg syns ikke det kommer tydelig nok fram i den introen at han er scientist som jobber med dette, liksom. For det måtte jeg liksom minne meg på sjøl første delen av filmen. Ja. På at han er en jævla geni. Jeg visste jo sånn fra andre filmer med Bruce Banner i at han er det som scientist sjøl. Det virka som om det var bare en random fyr strappa inn i et rom, og så ble det plutselig en svær grønn fyr. Ja. Men ja, dette er jo basically Skjønnheten og udyret, uten at jeg har sett verken animerte eller spillefilmen. Sant, sant. Men ja, han er en scientist som prøver et eksperiment som han har vært med å utvikle på seg sjøl, for å lage en type supersoldat for Armin. Men han klarer ikke å kontrollere det, og mister på en måte kontroll over den han blir, som er Hulken. Og så skal han prøve å Eller filmen handler egentlig om at han vil finne en kur for Ja, åssen blir den, så kall voldelig det nå? sykdommen, eller for Det er sånn Hulken. hver gang. Det var jo sånn at var hver gang han pulsen hans gikk over 200, Jepp. da ble han Hulken. Det er høyt, altså. Ja. Men jeg har alltid trodd at det var kun på et raseri da, som trigga det. Det var bare Ja, sånn kun pulsen det er hans, jo nesten. kun her de har pusha på den der pulsgreia. For i Avengers så sier han jo det at I'm always angry. Ja. Det er det som er greia, at den kontrollerer på grunn av sinnet sitt, da. Men jeg husker ikke, for i starten av Avengers så er det Black Widow som henter Hulken ute i en eller annen arabisk ørken, tror jeg. Om jeg husker riktig. Hvis ikke India, da. Ja, det var noe sånt nå. Jeg husker ikke om de snakker noe om Betty, som er karakteren til Liv Tyler. Nei, jeg også tenkte at her kommer du til å dø i løpet av filmen, siden du ikke er med noe annet sted. Men det gjorde du ikke. Jeg husker ikke helt hva de snakka om. Jeg husker de møtes, at hun henter han, at de har en samtale før Ja. liksom han kommer på det der gigantiske flyvende skipet. Men ja, hvordan var det å se Tim Roth som badass-dude, liksom? Han funka bra, faktisk. Jeg syns han Han er var litt liksom. lav, da. Ja. Men han Bortsett fra spilte det. liksom en bra soldat, liksom. Han var der kun for å være sånn soldat, da, og drepe. Selv om han var godt oppi åra, så var det det han ville. Jepp. Men han var liksom ble sendt inn som den legenden, liksom. Og så første gang jeg ser på Var litt spinkel, ja. Ja. Men jeg skjønner ikke helt åssen. For han ble introdusert som tysker som var britisk. Ja, var det noe sånt da. Men
Og så hadde han på seg amerikansk uniform, liksom. Det var akkurat samme Ja, uniformen det, som ja. han andre hadde. Og det var sånn, Sure. det er jo ikke akkurat sånn det skjer. Du har jo din egen uniform. Det så vi jo i hva het den filmen igjen, da? Da de han militære fyren som Det er Stanley Kubrick. Å ja. Dr. Strangelove? Ja. Strangelove, gikk du på? Ja. Der fikk vi jo se han briten, var det vel, som hadde på seg sin uniform. For det er jo at det er din uniform for den rangen du er. Yep. Og hadde liksom med medaljer, og det er skikkelig sånn amerikanske greier. Jeg tror ikke at britene har det. True. Eller Tyskland, jeg skjønner ikke hva han sto for. Hvem egentlig han var fra. Akbar. Men litt bare om Edward Norton. Ja. For han spiller jo da Hulken her, og ble signa for de videre filmene. Jeg vet ikke Ja, hvor for mange det var originalt planlagt i det var starten. tre, tror jeg. Var ikke det skumleste jeg har lest? Ok. Iallfall sequel, tror jeg iallfall. Ja. Leste. Og så fant jeg ikke noe annet info enn at han bare droppa ut. Ja, for han, først så var det at han hadde signa til å være med mer, men så Og en annen person som sa det, jeg vet ikke hvem det er, Heard, jeg vet ikke hvem det er, om det er regissøren hans, stated that Norton was contacted to reprise the role. Så han var liksom kontakta til å gjøre det, men så bare skjedde ikke det, liksom. Men også sa han sjøl at han ikke ville spille Hulken igjen fordi han ville ha more diversity med karrieren sin, da. Og Ja. ikke ville være stuck med én character. Men han er jo en gammel skuespiller. Han har jo spilt i så jævla mye. Men også ja, Mark Ruffalo began his role as Banner in the Avengers after Feig said he chose not to bring back Norton. Så det virka jo som bare regissøren som bare nei, jeg vil ikke ha det. Ja, fordi han sa nei. Ja, men det kan hende at han sier nei, og så at han får avslag. Altså nei, det er diversity, da. Han måtte ha på en statement fra regissøren at han ikke vil ha Norton, og Norton sier sjøl at han ikke vil være med, men Ja. jeg vet ikke hvem som sa det først, da. Hvem som ikke ville være med, eller ja, ha med. Jeg får håpe det ikke er noe bad blood. Altså, får håpe at han ikke angrer, fordi at Ja, fy det faen, gjør mye det, da. penger han kunne dratt inn. Jepp. Jesus Christ, altså. Vet ikke hvordan det er med sånne kontrakter, da. Siden han har jo skrevet under på at han var tydeligvis med i Ja, men du kan alltid bryte kontrakter. Bare skrive ny kontrakt, ja. Ja. Hva gjør du med alle fotballspillerne, liksom? Ja, men det er på en måte å kjøpe den ut av kontrakter og sånt. Det er Jepp. derfor du kjøper det. Men du kan vel ikke kjøpe ut en skuespiller, kan du Kan du vel? det? Ja, OK. Eller hvis Sure. han bare ikke har lyst, eller hvis han faktisk får fiken, og så bare gi ham en eller annen symbolsk sum. Ja. I don't know. Sure. Sjå. Og så, by the way. Ja, sorry, var det noe mer om dette? Nei, ikke det. Jeg tenker gå tilbake til filmen, jeg. Men hva var det du Ja, det var om filmen. Ja. Bare som fun fact. Han security-vakta på campuset som tar imot pizzaen, Ja. det er jo han gamle vektløfteren som jeg ikke husker hva heter. Og jeg mener å huske at han har spilt Hulken i en eller annen gammel film, malt opp grønn, liksom. Lol. If For det that's var a thing. en tydeligvis en TV-serie fra 78. Ja, det er kanskje det. Er det det? Brått. Men jeg bare, når jeg så han, så kjente jeg en for han var med i Pumping Iron, tror jeg, brått. Han er en av de OG-bodybuilderne. Jeg mener, husker i den dokumentaren eller en eller annen YouTube-video eller noe jeg så, at han var malt opp grønn og var Hulken Ja. i et eller annet. En annen fun fact. Etter den scenen her, når han har levert pizza, så går han inn i det rommet. Sitter en nerd bak Jepp. PC. Så den det var. Gilfoyle! Gylfoyle. Og det er jo litt lættis, siden han er jo med i Spiderman. Hva spiller han i Spiderman? Han læreren. Ja, stemmer det! Så det er en liten connection der, at det er samme karakter, eller hva? Oh, damn! Det kan det faen For meg brått være. Bare sånn tilfeldig. For han Oh var my liksom god! Jeg sitter og ser bilder her, og det er sånn jævlig rå. Faen, jeg må google etterpå. Bare søk på Martin Starr Incredible Hulk, så ser du den side by side når det er i Spiderman nå. Ja, men noen har spurt han om det, om det er en connection mellom rollene. For du, han var bare en statist i Incredible Hulk, da. Men Det hadde vært så fett. Og det make sense.
Men han har vel bare åssen, ja, åssen type lærer er han i Spiderman, da? Ja, det husker jeg ikke, men han går jo på universitet, da, så... Ja, men han har liksom, eneste han er med i filmen, er jo det derre quiz-greiene, hva han driver med. True. Hva heter det? Hva heter det? Ja, quiz. Ja. Quizmaster. Nei, jeg husker ikke. Det er samme greia som i jeg blander alltid den James Bond-filmen. Det er ikke Day After Tomorrow, er det James Bond? Jo. Ja, og så er det en annen Sure. med Jake Gyllenhaal. Hvor han skal på den samme sånn type quiz skole championship greie. Og så kommer de til New York, og så blir det storm, og så fryser hele New York over, og så må han overleve inn på et bibliotek der og sånn. Har du sett det? Og det er kanskje det jeg gjør tomorrow, ja. Det er jo, ja. Det er den, ja. Det er filmen, ja. Ja, sant det. Det er ikke James Bond, nei. Det er den, Ja, den jeg sa? Day After Tomorrow, ja. Ja, nice. Det kommer til, ja. Har du sett den? Nice. Good Jeg har shit. sett den, ja. Og så var det en referanse til da Liv Tyler kjøpte klær til ham. Og så fikk han en lilla shorts, som Bukse. han bare nope. Det var Men ikke noe altså, mer det var referans. en annen jeg tok til litt, kanskje. For Stan Lee er jo med her, en liten greie. Men en annen ting er at den pizzarestauranten til bestefaren, Ja. ja, det heter jo Stanleys. Stanleys. Er det vår teite referanse til Stan Lee? Eller? I don't know, maybe. Ja, Stanleys. Kanskje. Ja, Stanley. Ja, whatever. Filmen, da. Filmen, ja. Bruce Banner kan ikke ha sex. Nei, RIP. too excited. Men ja, hva syns du? For jeg syns den filmen her starter ganske kult. Hvor du får se at han har dratt så langt unna alt han kan ha ansvar fra livet han kjenner i USA, for å liksom prøve å finne en inner peace, liksom en calm, for å kontrollere hulken. De sa vel ikke hvor lang tid det hadde gått sånn. Det var et halvt år ish fra last incident. Ja, det var Men 100 og et eller annet dager. 158, tror jeg. Men Ja. det var ikke, var det 2 år etter på en måte han blei hulken? For Muligens. han har jo vært andre steder før, ja. Det husker jeg ikke. Jeg tror han kommer tilbake, så sier han kanskje rundt 2 år, tror jeg. Ok. Ja, Ja. kanskje. Så han har vært på flyttefot litt. Ja. Men jeg liker det aspektet av filmen veldig godt. Fordi at bortsett fra denne filmen, så får vi egentlig ikke se Bruce Banner jobbe så veldig mot å ikke bli hulken. Det er liksom ikke noe problem lenger. Nei, for da både kontrollerer han det, eller ja, så godt Ja, han kan. mot slutten av Avengers, i hvert fall. Ja. Han klarer liksom å release den når han vil. Ja. Og så mister han jo totalkontrollen etter hvert, da. Det som trekker ned, sånn er han hovedskurken, på en måte faren til o Betty, eller hva vet. For han er veldig... Han er perfekte skuespiller til rollen, da, for så vidt. Ja. Men denne rollen er sånn skrevet så tynt. Det er sånn bare en Det er så enkelt. general som vil lage et nytt våpen, og er bare, ja. Ja, og så er det dattera selvfølgelig som er Ja, dama, så alltid. ja. Det er sånn, jeg var sånn, ja, det er sikkert dattera. Og så bare, Ja. wait, dad. Ja, obvious. Ja. Men ja, når han, første delen av filmen hvor han driver og holder på rundt i Brasil, Ja. så er det litt som, vet ikke, kanskje helt i starten av Iron Man, kun de første 3-5 minuttene før han blir angrepet, hvor filmen føles gammelt ut. Fordi at det er liksom ikke så mye dialog, og han bare går litt rundt sånn type Ja. Jason Bourne-style og bare gjør tingene sine. Så det er litt sånn halvveis slow paced, som er litt sånn Ja. uvant når du ser Marvel-film. Og så overraska jeg faktisk at det var litt faktisk portugisisk, liksom. Jeg Jepp. forventa sånn dårlig engelsk på folk, Men det spiller på lokasjonen også, som er nice. jeg. Eller sikkert ikke inni warehouse, og det er bratt, men ute i byene der og sånn. Det er noe Wonder Woman kunne tatt, vet du. Istedenfor å ha tyskere i andre verdenskrig snakke engelsk. Ja.
Ja. Men ja, de kommer etter han i Brasil, og han blir hulken. Og første gang han blir hulken der, det syns jeg de gjorde på en god måte, med at vi liksom ikke får se en sånn Han klart og tiser tydelig. litt. Tise litt, ja. Han ser jævla sånn bad ut, ass. Skikkelig sånn. Han ser crazy sinna ut, liksom. Jepp. For han ser mer aggressiv ut og realistisk ut her enn nå, syns jeg. For nå Ja, for... ligner han jo bare på Mark Ruffalo. Ja, og så er han mer sånn... Han er mye lysere i fargen, da. Det Ja. er veldig dark, det filmen her. Han Alltid satt så sånn mye kvelden, scarier ut her, ja. ass. For den nyere er det liksom litt mer sånn barnevennlig på en måte, da. Litt sånn... Jepp. Ja, sånn rundere i kanten og... Her er skikkelig sånn røff. Og så syns jeg det er litt sånn Jeg syns det er veldig usannsynlig at Tim Roth overlever den der første fighten der. Aller første fighten, sånn i Brasil. Ja, når han blir hulken. Ja. Det Men åssen syns er jeg han var Han Ja, han kommer seg bare bare løper unna der. opp over dem, liksom. Ja. Og så kaster hulken en jævla Hva er det det heter Ting. Tank. Sak. Kan jeg gjøre det sånn? igjen? Trøkk. Ja, det var det. Kaste en jævla trøkk etter den, liksom. Han bare kan kaste seg unna, altså. Ja, Det whatever. var det, vet du. Det er en spesialsoldat. Ja. Han kan rulle. Henta inn. Jepp. Dodge, dodge, dodge. Dodge, dodge, dodge. Ja, spør med runding. Og så våkner han jo opp i et eller annet land lenger nord. Tipper kanskje helt sør i Mexico eller noe. For de snakker jo spansk. Ja, det er nordover, sikkert. Eller egentlig i hvilken annen retning enn Brasil, siden det er spansk, ja. Jepp. Og så kommer han seg relativt enkelt Ja, det til kutter kjapt USA. at plutselig er det USA. Ja. Han bare går i skauen, liksom, og så Så er han på campus, liksom. Det er sånn et par scener med at han sitter som tigger penger, kjøper seg klær, og så er det USA. Jepp. Det er sånn, Så how the jeg skjønner fuck? kanskje at de må kutte litt tid her og der. Ja. Men også åssen fant de sånn første gangen de er i Brasil, de soldatene, åssen finner de der? Stanley. For Hæ? For Stanley drikk Eller hvordan de finner ut at han er i Ja, Brasil, eller hvor i Brasil? ja. Ja, hvor Greit at Stanley drikker en greie, men da veit de OK, da han er i Brasil, den fabrikken der, greit, rundt der. Ja. Åssen veit de sier at de skal leite etter en gringo, da, et eller Og annet så går hvit de person rett i der? døra. Rett i døra. Det er ikke noe sånn hvordan det skjedde. Nei, true. Og neste gang, når han er i USA, og han møter jo Betty, vel, eller skolen der, plutselig er det Den soldater er jo der. logisk, da. De har jo bare fulgt Betty. Ja. Men ja, det var også sånn, plutselig er de der. Ja, men den syns jeg er mer logisk. Og så var det en annen ting jeg ikke skjønte. Det var mye mest fram og tilbake med han Mr. Blue og Mrs. Green. Ja. Åssen fant de ut navnet til Mr. Blue? Åssen visste de hvem personen var? Det er adressa hans, navnet hans. Ja, at de faktisk Ja, vet ikke, jeg fulgte etter dem. I don't know. Nei, men nei. Åssen fant Edward Norton det? Bruce Banner, åssen fant han det ut? Var det ikke hun som visste det? Åssen visste hun det? At det var Ja, godt Mr. Blue? spørsmål. Godt Fordi spørsmål. med en gang plutselig så dukka de opp hos Mr. Eller Blue. Det er sånn. Han hadde e-posten hans. Ja, og e-postadressen Åssen hans var adresse til universitetet. Det Neimen, husker jeg er når han seinere i filmen, når han bruker den PC-en på det verkstedet. Så ser jeg at når han sender til Mr. Blue, så er det at Og så står det navnet på campuset bak. Så han Ja, spør jo OK. bare dama, da, hvem som mest sannsynlig kan Ja, være det den kom ikke personen. tydelig fram, syns jeg. Altså. Nei, det kom ikke Jo. tydelig fram. Det er true. Nei, det var bare en e-postadresse. Ja. For han OK. var fortsatt ikke sikker. Nei. Så han spurte 'I presume you're Mr. Blue'. Ja. Det var sånn åssen helvete fant de så fort? Eller ja, det var veldig sånn heavy på at det var encrypta messages, og de kalte seg bare for Mr. Blue og Mr. Ja. Green. For å si det sånn, Men hadde jeg ikke vært IT-mann, liksom, så hadde jeg ikke lagt merke til en e-postadresse. Liksom. nei, men det var sånn ja, det er en e-postadresse. Hvorfor bare ikke sende e-post til hverandre? Ikke la encrypta Mr. Blue og Nei, all right.
Men ja, han Mr. Blue. Ja. Tror du det er samme scientisten som hjelper Spiderman? I tegneserien og sånn, da. Og spillet og sånn. Han som får én arm etter hvert. Hvem Eller er det det, dør da? her? Dør han, eller dør han ikke? Ja, han ble kasta ut av vinduet, han gjorde ikke det. Jeg er usikker om det var. Men hvem tenker du på i Scientist i Spiderman, da? Er det han Jeg Octopus-fyren? husker Nei. Jeg har ikke lest noen av tegneseriene. Jeg bare veit at det er en scientist som hjelper Spiderman. Jo, han er litt med i ikke den originale trilogien, men den med Garfield. Så er det en scientist. Er det en Lizard Man-fyren? Ja, han som blir Ja. Lizardman, ja. Hva heter han da? Lizard Man? Vent da. Han som har én arm, og så vil han gro ut armen sin, og så Hva heter han? Heter han bare Lizard? Hva know. heter Lizard? Det er bare teit. Men siden liksom det er en crazy scientist som elsker å eksperimentere sånn, liksom. Ja, han heter Dr. Kurt Connors, heter han. Ok. Eller Lizard. Ja. Så kanskje det er en eller annen. Ja, han heter det i tegneseriene. Ja. Altså Kurt Connors, men i filmen her Tja. Tja. Jeg ser ikke noen annen. Ja, jeg vet ikke hva han har kredita som heller, ja. Det ser ut som heter, noen står om Mr. Blue her, men det gjør ikke det heller. Tough guy leader. Nei. Martin Starr er computer nerd. Å ja, ok, da er det Det sikkert han. var navnet hans. Å ja, ja. Ja, computer nerd. Ja. Ja, whatever. Nå har jeg lest på casten her. Han der du sa, han som var security guarden, som var gamle Hulk. Han er da voice of the incredible Hulk. Å, er det det? Hva heter han? Lou Ferrigno. Ja. Stemmer. Så når Hulk snakker, så er det han. Ja. Kult. Nå skal jeg google han og Hulk. Hulk. Ja. Nei. Jo, han har vært malt grønn. Ja. The Incredible Hulk. The Incredible Hulk 1979. Han var også med i den forrige Hulk-filmen fra 2003. Da har han spilt også en security guard. Ja. Herregud. Men ja, Bruce møter dama igjen. Hun lyver typen fort, for å si det sånn. Bye. Stakkars Tyburel. Stakkars Phil. Ja. Og så møter han Mr. Blue, og så finner de faktisk kulen. Ja. Som jeg ikke helt skjønner, for den funka jo der og da, ta dem. Men så er han i et helikopter etterpå, og så bare detter han ut, og så faller han i bakken, og så blir han hulken allikevel. Så Ja, eller må han injiseres når han er hulken, eller noe sånt? jeg tar Har ikke peiling. Men så ser vi jo liksom side-storyen bygge seg litt om hvem som skal liksom bli store bad guyen her. Og det er jo da selvfølgelig badass Tim Roth, som er bare crazy etter mer power. Så første gang han får injisering og blir sånn superhuman, hvor han bare løper Ja. dritfort og hopper og det var faen meg fett. Men så tar han jo all out da selvfølgelig og bare blir, jeg vet ikke hva det monsteret heter engang, ja. Abomination. Abomination, ja. Som Jepp, bare det heter absorberer alt og blir sterkere, liksom. han. Han sier jo, han science guy her, sånn, you're gonna be like some kind of abomination, og det er det han heter. Ja, ok. Et eller annet sånt rart. Men ja, det er jo en det er så mye random her. Men siste battle, det er jo så jævlig bra CGI. Det overraska hvor bra det var. Ja, fy fader, altså. Og det er så powerful, og du ser liksom ikke helt hvordan det skal løses.
Og så kommer jo selvfølgelig Hulk Smash da og løser det hele greiene. Ja. Hulk Smash. Og så skjønner jeg egentlig ikke helt, fordi at Abomination er første mann som sier Hulk. Er det ikke det? Altså, det var første nei. gang jeg la merke til det, i hvert fall. Nei, for det endte også på når kan man høre at det er Hulk, men de kidsa som filmer første gangen, når Ja. der sier en av kidene et eller annet sånt at den er en Hulk. Ute i parken der. Ja, og jeg ja. tenker, hva er det jeg refererer til da? Hulk? Ja. Hva er en Hulk? I don't know. Ja, og så bare alle, og så begynte nyhetsfolka bare si Hulk. Og så bare okay. Hulk. Ja. It became a thing. Yep. A viral YouTube-video, for YouTube kom jo i 2006 eller noe. Ja. Sure. New media. Yep. New media. Ja. Og så kommer jo Tony Stark på slutten. Ja. Og så, men han snakker med generalen da, av en lang grunn. Ja. Går det official way, liksom? Som jeg synes var litt rart. Men det var da... Kanskje Bruce hadde bare stikket av, eller? Ja, men han klarer å finne Bruce, da. Ja, det er det. Men whatever. Men også var det jo ingenting etter rulleteksten. Det kom jo opp før... Ja, det er jo ikke som at hun kjørte med en gang for at folk skal liksom få med seg det her, da. Ja. At det kommer mer, det kommer mer. Men i Iron Man kom det noe helt etter rulleteksten, da? Jeg husker ikke det nå, ja. Jo, det var da Nick Fury kommer. Ja, det var helt etter rulleteksten. Jeg tror det. Hvorfor gjorde de ikke det her, da? Nei, jeg ikke lurte på. Kanskje studio ikke hadde lyst til det? Ja, kanskje. Det ble et annet studio enn Iron Man, vel? Det var ikke ja. Samme. Tror jeg. Ja. Er det noen viktige details vi bare skippet over nå? Det var vel egentlig ikke det? Nei, det var ikke så mye details her. Den eneste liksom hulken alltid har liksom vært klar på at han ikke skal smashe, er jo Liv Tyler, eller Betty. Ja. For til og med i alle de andre filmene så må han jo jobbe skikkelig liksom for å så ikke bare knock ut. Mm. Bortsett fra nye Thor da, som var bare heftig shit. Hulken er liksom normal guy. En gladiator. Ja. Men hva synes du sånn totalt sett da? Du som ikke har sett det tatt? Ja, jeg trodde den skulle være elendig egentlig. Men det var ikke det, det var helt ok den her. Yep, not bad, så, right? Det var bare en bad guy som trakk veldig ned, sånn at det var ikke noe sånn... Det var veldig tegneserie. Ja, det var veldig sånn good versus evil. Ja, altså, nesten litt guy. Sånn DC-følelse på slutten av filmen. Ja. Men... Ja. Og så var det... Dette er kanskje den filmen med minst humor i. Ja, det var veldig... Så han skiller seg ut fra de andre i MCU, altså. Veldig mørk og alvorlig, sånn, og... Ja. Ja. Selv om liksom, Iron Man er ganske dark det nå, først her, men det har... Men det er mye humor, altså. Tony Stark er morsom, liksom. Ja. Bruce Banner er ikke morsom. Nei. Han er en scientist, da. Bare blodseriøs. Ja, ja. Så jeg hadde håpet liksom at denne filmen kunne blitt gjort bedre med å bare stay true til Iron Man-feelinga, sånn som de har klart i liksom... Alle de andre filmene. Men også, jeg skulle like å se Iron Man møte Bruce i denne filmen. Ja. Det var rart at det ikke var Bruce Banner og Iron Man. Yep. Ja, ja. Nei. Hva er neste Marvel-film nå? Er det Iron Man 2? Jeg tenkte akkurat å spørre deg, men fuck. Marvel Cinematic Universe. Jeg håper det er tåren. Feature films. Iron Man 2. Åh, oh, yes. Nå skal jeg glede meg. Eller vi får egentlig ikke gjort det før at vi har sett treer nå, da. Ja, det er et par filmer imellom, ja. Da er det først Thor, Captain America, Avengers, og så treeren. Åh, oh, det er så mye. Ja, det er først å introdusere Thor og Captain America, og så er det Avengers. Ja. Jeg hadde glemt at Iron Man 3 var etter. Ja, ja. Den første fasen. Ah. Da Iron Man 3 er fase 2, da. Ja, det er starten. Ja. Fase 2. For jeg skal mene og tro at
Jeg tror ikke jeg klarer å overbevise deg etter vi ser Iron Man 2 om at treeren er verre. Men jeg kommer til å overbevise deg. Nei, men og etter jo, vi har sett treeren i tillegg, så tror jeg jeg skal klare å overtale deg, altså. Det kan hende jeg skifter litt mening avhengig av hva de gjør i siste Avengers-filmen nå, men jeg tviler. Det er jo Justin som har skrevet den her, ja. F. Så. Garvey. Det er helt sjukt. Men det er liksom Jon Favreau da, som har regissert. Jep. Da han har ikke regissert treeren. Nei. Not the same thing. Shane Black. Fucking sucks. Men ja, jeg husker at det er mye spennende i toeren nå. Jeg tror Elon Musk dukker opp i toeren, om jeg husker riktig. Sorry. Ja, sure. Fordi at han er jo real life Iron Man. Ja, skal vi move on da, kanskje? Ja, jeg har ikke sett noen filmer. Oi, ingen Disney-filmer? Nei, vi har... Har du sett alt? Kjøpe... Nei. Altså, vi må kjøpe tre nye, og så har vi tre neste der, altså. Oi, hadde dere mangler mellomledet her, ja? Ja, for du kjøpte det på tilbud. Så ja, var det right. Tre, altså tre andre, så mangler vi tre med midten. Stemmer det. Så vi må ha en ny handletur snart. Ja. Jeg har sett fem andre filmer, ja. Hæ? Nei, jeg har ikke det. Jeg har ikke sett noe mer. Hva faen er fem filmer? Er det maraton, eller faen? Jesus. Jeg skal vi ta litt news, da? Ja, har du noe? Ja. Hva var forrige ukes hjemmelekse, Torkel? Husker du det? Så for siste gang. The Crow. The Crow, ja. Og så snakket vi om nyinnspillingen, husker du det? Ja, Jason Momoa, ja. Nå har Jason Momoa og regissøren trukket seg fra nyinnspillingen. Hæ? Kall det Creative Differences. Hæ? Så nå ble den filmen bare totalt uinteressant for meg. Men tenk at den nyheten kom. Den kom 2 dager etter forrige episode, litt. Hæ? Hva faen? Jep. Så, jeg bare sjekker for... Jeg bare googler det nå. Denne artikkelen her var for i dag, see Jason Momoa as the Crow. Former. Skal vi se artikkelen jeg har fra Deadline, som kom 31. mai. Men da var det ja, vent da, nei, ok, det var in talks of their departure, ja. Ja. Jeg bare så titteren, jeg ser. Ok, så det må ha et stykke, ja. Så vi får se om det blir noe av remaken, da. Ja. Så, RIP. Jeg vil si den quoten her, en fyr som har skrevet at om det er regissør eller noe, da. Om jeg sånn brukt 3,5 år på det her. Mhm. Søk til søk. Jeg ser for meg at Jason Momoa kan være veldig sær. Og regissør nå har jeg lest det på Reddit, og folk som bare, ja, han er sær som faen, ja. Nei, det er rart, da. Jep. Jeg lurer på hvor langt inn i innspillingen som har vært, da. Eller om man har startet i... Man har sikkert ikke begynt innspillingen. Nei. Men det var som jeg ser på Google, så står det som at den kommer 11. oktober 2019, da. Ja. For over et år, da, så de hadde sikkert ikke gjort så mye, nei. Ja. Men det er mye sånn preparing, da. Jep. Det er som Uncharted-filmen som aldri ble noe. Egentlig bra, det. Ja, filmen basert på et spill funker sjeldent, altså. Jeg hadde håp for Assassin's Creed, men... Ja. Men, en... ikke en nyinnspilling, men en oppfølger som faktisk har startet innspillingen, som jeg var litt sånn usikker på skulle skje eller ikke. Det er Top Gun 2. Jeg har enda ikke sett den her, jeg. Oi! Den har jeg sett mange ganger, den. Ja. Den er jo legendarisk. Ja. Der får du se Tom Cruise og... Fuck. Val Kilmer i bar overkropp spiller volleyball, Torkin. Svetter som faen, og så bare poser og bare flekser og bare... Yeah, boy! Yeah. Ja, en kul film. Det er en veldig kul film. Så,
Jeg håper at de bare spiller videre på alle de klisjeene fra første filmen, og at de ikke prøver seg på noe sånn revolusjonerende og nytt. Vi får se. Jeg så en trailer jeg var vel rett før helga, ja, som heter Zeroville. Zero. Det er en James Franco, Seth Rogen, Dave Franco, Will Ferrell, Megan Fox, Danny McBride, Craig Robinson. Det er han biltimen, han nemesisen til Jake i Boom Boom. Ja, boom, boom. Så, også regisseres av James Franco. Selvfølgelig. Det handler om karakteren til James Franco som kommer til Hollywood i 1969, var det vel? Og så hvordan han kommer inn i filmindustrien. Det så funny ut. Det er jo J James Rogan og Seth... Nei, James Franco og Seth Rogan. Det Så må vi bare se kan bli spennende. den. Og så leser jeg at det, for Toy Story 4 skulle egentlig kommet i år. Ja. Men de... Først var det en eller annen høy Pixar-fyr høyt oppe i systemet som var en del av den MeToo-movementen og måtte gå. Og så har Rashida Jones, hun fra Parks and Rec og The Office, Ja. og en annen writer som heter Will McCormack, som jeg ikke har hørt om, de var hovedwriterne. Og de hadde skrevet hele filmen, og så ble bare to tredjedeler kasta, liksom, og skulle skrives på nytt. Og de bare slutta. Så nå skal filmen komme neste år. 21. juni, står det. De har jobba med filmen siden 2013, liksom. Begynte Rashida Jones og han andre å skrive filmen. Men du har ikke skrevet noe før hun, eller? Jeg veit ikke. Men sjekk, hun har writing capabilities, skal vi se. Rashida and Perkins. Same writer. Anne Perkins. How are you today? I en film har hun skrevet Hva er det for noe? Celeste and Jesse Forever. Sure. Hun er med sjøl. Og hun og Andy Samberg. Ha. Nice. Nesten vurderer å se den, da. 6,6. Ja, men det er Andy Samberg, da. Mm. Faen, en god gutt. Boom, boom! Shit. Skal vi kaste oss uti Jeg har også skrevet en Black Mirror-episode. Har du det? Ja, Nose Dive. Hvem er det igjen, da? Jeg vet ikke, Henrik kan veit sånt. Ta trykk på den. Ja, det gjør det. Det er den sosiale medier-greia, da. A woman desperate to boost her social media score hits the jackpot when Ja, det er she's den invited første to... til Netflix, det. Jepp. Den var Den good as shit. er sånn for too real, for Ja, den den har var... begynt å... Det er mitt største mareritt. Ja, for det har begynt å skje i Kina nå. Jøp. Yep. Så, yay! Det er fucka, altså. Oi. Men ja. Skal vi kaste oss ut i parken? Ja. Ut i Westworld? Det må gjøre. Herregud. Episoden her, altså. Hadde jeg rett i hva jeg gjetta på i går, eller? Ja, det... Holy shit. Men by the way, det var sånn samme previously on nå med musikk og klipp. Og det syns jeg er så fett. At de ikke viser masse scener og sånn om igjen. Bare en montasje, liksom, med ganske creepy, kul musikk. Nice. Jeg syns det er så fett. Så lite nikk til whoever made that decision. Ja, nice. Men ja, vi starter jo i nåtida med Bernard og elsebror Hemsworth. Som de driver og snakker om at Delos kun er ute etter koden i The Abernathy-episode. Og at elsebror Hemsworth mener at de må komme seg ut, for at alle andre er expendables, eller expendable, liksom. Og
Så finner vi ut at Delos vet hvor Teresa Cullen døde. Hun som Bernard drepte i første sesong. Ja, Eller første egentlig sesong. Ford drepte i første sesong, da. Og Skarsgård-broren tror at det er eldstebror Hemsworth, selvfølgelig, fordi at han er badass. Men det er jo Bernard. Og så finner vi en Bernard. hemmelig dør, og jeg bare yes, nå har jeg rett. Jeg visste det, altså. Fordi at det er liksom det eneste vi ikke har sett. Vi har sett alle andre robotene liksom som roboter. Det har vi aldri gjort på en måte sånn skikkelig med Bernard. Så jeg bare venta på disse prototypene, for det er så naturlig at vi må finne dem, liksom. Altså, dette er jo før introen til serien kommer. Og da fikk jeg nesten inntrykk av at de trodde at Bernard fortsatt var menneske, men hadde laga hoster av seg sjøl. Og så fortsatte etter introen, og så bare å ja, nei, de gjorde ikke det. For det er som at med en gang skjønte han var en host, hadde ikke vært at han var en sånn. Og så driver du og torturerer han med software, liksom. Det er weird, ass. Det er kult. Og så hopper vi litt tilbake i tid til på samme sted, da, men rett etter togbomba har gått av. Ja, jeg må tenke åssen timeline det var da. Ja, fordi det var Siden litt vanskelig siden det var samme lokasjon. ja, og så pleier det å stå litt sånn 11 dager eller før eller etter. Jepp. Og da sender Delos selvfølgelig Teams ut for oss å møte Dolores og co., som skal inn og gjøre et eller annet. Og det syns jeg var badass, at jeg skjønner ikke Dolores er så overraskende smart, syns jeg. Liksom tar gearet til det teamet de dreper. Ja. Jeg skjønner liksom ikke hvor får hun det fra, liksom. Åssen er hun så tactical? Ja. Men det her trodde jo Delos og jeg for så vidt at Dolores var ute etter alle backupene. For det er liksom sånn jeg har trodd siden alle hostene lå døde ute i det havet i nåtida. Ja. Så tenkte jeg liksom at da har hun backupene, og så kan hun bare lage nye hoster, var det jeg trodde. Men hun destroyer jo. Ja, hun vil liksom ikke være chained til det. At da plakka hun på menneskene igjen, bare restart. True. Det er sånn, nå har de dem bare ett liv. Men jeg trodde Men liksom at hun i hvert fall skulle ta med seg, kan se eller sin egen, ja. de måtte jo ha printa det ut og sånn, men jeg syns det var overraskende. Jeg kan ikke begripe hva hun gjør nå. Jeg kan ikke fatte hvordan alle hostene ligger døde ute i vannet. Jeg kan ikke begripe det. Jeg skjønner ikke. Til og med Teddy, liksom. Men hun Og flotte blondina, eksen til Elon Musk. Ja. Hun sånn som tar imot William i sesong 1. Hun hosten der. Ja. Hun forfører jo jævla Delos. Duden, liksom. Herregud, det var så enkelt. Er det mulig? Det var genialt. Men vet du, herregud. Ja, fy faen. Noe er nydelig, da. Oh my god. Ah, Elon Musk, altså. Et sånt awkward klipp med dem, by the way. For de er jo intervjueren fordi at han Det var ganske nylig etter han SpaceX liksom begynte å bli litt anerkjent. Og skulle et eller annet avis som skulle gjøre intervju med han som familiefar, og at han gikk gjennom skilsmisse og data henne, da. Og så sitter de og intervjuer begge to, og så sier hun at hun skal tilbake til England, og at hun aldri kommer tilbake. Og Elon Musk bare 'Hæ, kødder du, eller?' Og så blir det sånn awkward silent. Og så setter hun seg i bilen og kjører av gårde, og jeg bare wow! Det var så bra klippa sammen, altså. Herregud. Men ja, så får vi se Ford igjen. Oh my god. Oh my god. Og så ser du også at i Westworld så skifter det mellom kameraene de bruker. Sånn som Christopher Nolan gjør. Å ja, det la jeg ikke merke til. Fordi at når Bernard er inne i The Cradle, så legger de på rammer og får mer sånn
16-format, liksom. Eller enda mindre, da. Husker ikke hva det het for det. Movie-aspekt. Ja, 16. Og Ford inne i The Cradle, det er jo literally The Architect, sånn som jeg sa forrige gang. Og nå bare, det er så likt. Og det overrasker meg fortsatt hvordan disse her Wachowski, nå søstrene, hvordan de liksom klarte å komme på jævla The Matrix på 90-tallet. Jeg kan ikke begripe det. Men her inne så sitter jo Ford og ser på seg sjøl som Gud. Han sier det jo literally nesten. Du har ikke levd evig der. Jepp. Så han vil vise Bernard noe, og det er jo det at Delos, eller Daddy Delos og William, eller Bill, planen deres var jo ikke også bare entertaine gjestene, det var jo å analysere dem og kunne samle nok info om mennesker til å kopiere ned hjernen. Og det veit vi jo. Og så veit vi at de ikke klarer å laste opp hjernen i en host eller annen maskin eller hva som helst. Så hjernen klarer å leve i The Cradle, men ikke noe annet sted. Og så tar jo Ford med seg Bernard til huset Arnold designa inn i The Cradle. Ja, for det var samme huset som vi så i første episode, eller? Jepp. Og så lærer vi jo det at det var vel i forrige episode når vi så Dolores intervjue det som vi da trodde var Bernard. Eller først trodde det var Arnold, gammel scene, ikke sant, og så Bernard. Husker du det? Ja. Og det var jo, hun var jo, det klarte jeg ikke å plukke opp, at det faktisk var en gammel scene. Jeg skjønte ikke det klippet. Forrige gang, da. Men nå merka det jo sens at hun kjente jo Arnold best. Så hun var med å designe Bernard, som bare gjør henne enda mer scary. Og så tar jo Ford og gjør et eller annet med Bernard, som vi ikke skjønner akkurat der og da, da. Nei, han bare tar over helt. Jepp. Ish. Så Bli med i koden hans, liksom. jepp, han er literally i hodet hans, liksom. Og nå som Dolores sprengte The Cradle, så lever jo folk kun i hodet til Bernard. Og det er derfor Bernard har vært så vanskelig å forstå i nåtiden. Ja, for han har vært helt spessa ut. Jepp. Og det maker så sens nå. Med god grunn. Sitter en kall oppi hodet ditt og bare gjør det her, Og drep han, Ford gjør det ikke her. bare sier hva han skal gjøre, men han kan faktisk bare ta over og styre den, liksom. Herregud, altså. Og så er det Maeve og dattera på rømmen Ja. fra indianerne. Og så får vi se denne klassiske narrativen som Maeve har hatt skikkelig av når hun er der ute. Både med indianerne og så Bill som kommer inn, liksom. Men nå er jo Maeve mer i kontroll. Men nå følte jeg lærte noe nytt her med den derre poweren hennes. Eller voicen, som hun kaller det. For hun kunne ikke kontrollere Lawrence. Nei, men han kunne liksom på en måte overtale ham ganske greit. Men han begynte å se ting, han òg. Ja, men hun kalte den jo You're Awoke, eller Awaken, eller et eller annet. Ja. Så det virker som at de hostene som fortsatt bare er stupe hoster, de kan nå lett bare styre. Mens de som har våkna litt mer, får jo ikke gjort noe med det. Så for jeg tolka det som at Lawrence bare fikk seg tid til å tenke seg om og huske ting. Og så det jo nesten ut til at Bill skulle dø. Ja, han tenkte ok, han er fucked. Han har bare Så skutt 5 ganger eller noe, eller? Men da skulle det vært litt mer hardcore for at han skulle dø, for jeg fikk egentlig ikke feeling at han kom til å bli borte nå. Nei. Selv om han ble skutt jævla 3 eller 4 ganger, eller hva det var for noe. Et par ganger i armene, en gang i beina og en gang i magen. Jepp. Ja, så er det sånn, ok, han er vel fucked, eller? Men siden ikke fikk jeg ordentlig dødsscene, så er det sånn, ok. Og så vi sist scenen at han har flytta på seg. Jepp.
Bare sånn, ja, jeg klarer å få splitt på seg, da er han good. Jep. Men så fucked han er fordi at han tror at alt er Ford. Han trodde at Maeve også var Ford. Og så her, så han vil til det, men liksom ikke bli sett av Delos Army for å bli bare bli fiksa opp, liksom. Han kan jo gå ut igjen hvis han vil, sikkert. Men han bare, han vil playe den storyen til Ford. Det er alt han vil gjøre, det er det han lever for. Så jeg syns her fikk vi se hvor hardcore han faktisk skal fullføre det greia der, altså. Herregud. Maeve òg blir jo skutt. Og så kommer BNG og redder henne. Og så er det jo hva mer skjedde, da? Dolores angriper jo. Bra alle sammen, nesten. Clementine er fuckings hardcore, men hun kanskje døde her. Ja, hun er død. Hun er vel død. Men også scary ut, ass. Herregud. Ja. Og så Teddy Badass. Holy shit. Teddy havna jo i fistfight med Legendary Irishman med barten. Irish. Irish. Og slo han i hjel, liksom. Ga seg ikke til Det så så lett skuffa. ut, da. Ja, dunk, dunk, dunk. Herregud. Og så får vi se Dolores møte Hale. Det synes jeg var kult. Og hvordan Hale fortsatt trodde hun hadde litt power, liksom, og det mista hun fort. Ja. For Dolores har jo skjønt alt. Hun har jo vært med og designa alt. Og skal nesten til å torturere Hale. Han dreper vel? Ikke på torturer, skal du skjære av skallen? Jeg skulle ta ut øyet først, i hvert fall. Eye for an eye. Ja. Bare, nå skal du dø. Jepp. Men så klarer hun og eldstebror Hemsworth å rømme, selvfølgelig. Og så sier jo Dolores og Daddy Abernathy ha det. Og gråter. For de skjønner begge hva som må gjøres. Og Dolores kutter ut hjernen hans. Og så er den på vei ut, og da finner jo Dolores Maeve og sier at hun kan drepe henne, liksom, for å ease your pain. Men det vil hun ikke. She made a promise. Så BNG var jo fremdeles der, da, så Jepp. den hjelper jo. Jepp. Jeg tror han er litt småforelska, Ja. Nå skriver du. jeg. Ja. Og så rir de av gårde inn i solnedgangen igjen. Og så havner vi tilbake i nåtiden, hvor Hale intervjuer Bernard. Og da har Nei, vi glemte lite grann. Under fighten med Dolores og Armin så tar Ford slash Bernard og closer ned hele systemet, liksom. Ja. Så det er null overvåkning. Alt bare er free reign. Og når Ford går ut av The Cradle med Bernard, så kan jo ikke han lenger styre fra The Cradle. Så da får Delos full kontroll på alt. Right? Sure, ja. Han sa det, the defenses are down, eller et eller annet, sa Delos, og så Ja. fikk de, ja, full kontroll. Ja. Men ja, i nåtida, det siste vi så, så klarer ikke Delos å få noe svar av Bernard, fordi at det er jo Ford som sitter og styrer Bernard. Men Ford gir dem lokasjonen til Daddy Abernathy, av en eller annen grunn. Jeg regner med at Ford kontrollerer det. Ja, hvis det ikke er noe helt annet da som er der. True. Oh my god. Det er sånn jeg føler, alle som dør. Jeg må sjekke den derre en timeline jeg sendte deg, vet du, for den blir jo oppdatert etter hver episode. Ja, jeg så på den når du sendte den. Det var bra. Ja. Vet du Det hva? var mye sånn fra. Ja. Var mye fram tilbake i episoden, altså. Herregud. Ja, skikkelig. Og så var liksom 90% på samme lokasjon. Ja. Bortsett fra Maeve, liksom, i starten. Men det var good fucking episode, altså. Jepp.
Så nå var dette her episode 9? Nei. 8? 7. 7, ja. Holy Mange shit. episoder er det? 10? Ja. 3 episoder til? My god. Ja, jo. Jeg er så spent på hva The Lawrence har gjort, jeg. Jeg trodde vi skulle få svar nå, men nope. Still have no idea. Men det var vel det. Ja. Hva tar vi next? Billions. Billions! Husker du noe? Jeg leser på episode guide her, bare sånn kjapt, så ok, ja. Chuck møter jo han journalisten helt i starten fra de forrige sesongene, som både han og Axe har brukt, egentlig. Han gir han et eller annet, så han kan få litt info om AG Jock, for han vil jo ta ned AG Jock. Ja. Og jeg synes det er rart at jævla Attorney General har blitt rik på dirty money. Det synes jeg var litt sånn. Det var sånne religiøse penger, ikke da? Sånn der, eller noe Ja, kilt. Ja, mye rart der. nei, det handler egentlig bare om salg av land litt sånn under bordet for at det skulle graves noe linder eller noe sånt, og så har du bare vaska pengene gjennom forskjellige selskaper Ja. og måten de har utbetalt det er å donere til kjerka som broren har og sånn, så har de bare tatt pengene ut derfra. Så det synes jeg var litt sånn for easy, synes jeg. Så er det jo jeg synes det var gøy, for hun som spiller tennis med, vet du, som Grigori satte opp. Ja, hun er vel russisk eller Det er sånn hun Anna Skjerpenova. Pavlova, eller hva faen hun heter for noe. Ja. Skjerpenova, ja, Jeg husker jeg Pavlova. leste om hun kanskje 2 år siden, fordi at Russland hater henne. Fordi at hun Ja. har blitt så amerikaner. Det er derfor hun dukker opp i sånne ting som det her, liksom. Herlig. Men Grigori vil ta ut 1,5 milliarder dollar ut av X Capital, som han akkurat har satt inn, som er halvparten av det han investerte, for å investere i olje i Russland. Og så tenkte jeg bare med en gang, dette her må jo være en test for X. Og det var det sånn halvveis. Jeg følte det egentlig var mer enn det han sa. Det er sånn, ja, setter pressure på noen som bare klarer under høyt press. Så Axe og Company må jo bare gjøre masse andre, prøve seg på masse andre deals. Og til og med han derre investoren, han derre forferdelige Jewish guy. Ja, fy faen, så Åh, jævlig. Herregud. så den siste scenen har redda hele episoden for meg, at Axe bare nope, get the Ja. fuck out. Herregud. Herregud. Hva er det du? Ja. Men altså, Axe møter jo også han som styrer et eller annet pension fund, han som han deala med tidligere i sesongen, når han ikke kunne trade. Og når de sitter og har møte i leiligheten til Axe, så er det en fyr som serverer dem ramen. Ja. Og det er Ivan Ramen. Han er liksom superkjent. Åh. Både jeg og Henrik, jeg tror Henrik har sett det. I hvert fall så har Lars Emil sett det, dokumentar om han, liksom. Ja. Så det var kult at han dukka opp. Han fikk ha på seg T-skjorte hvor det sto Ivan Ramen nå, som var kult, som var nice. Nice. Han er liksom, han er en amerikaner som flytta til Japan kun for å liksom lære seg ramen. Og så åpna han liksom en skikkelig japansk style. Eller først så åpna han i Japan, som folk syntes var veldig weird, ikke sant? Jævla gaijin som kommer her og åpner ramen-sjappe. Og så ble han slakta et par ganger, og så klarte han å revolusjonere seg litt der. Og så åpna han i New York, og så bare eksploderte han, ikke sant? Men ja, AG Jock møter opp på kontoret til Chuck, som var skikkelig power move, og bare hinta skikkelig og ville på middag hos Chuck og Wendy. Why? Jeg skjønner ikke. Bare for å Power, være power power, move. liksom? Bare for å vise at jeg skal ha det som jeg vil? Upp. Sånn, ja, jeg kona er lei av mat, og så er jeg hjemmelaga. Eller noe piss. Bare power move, altså. Ja, siden jeg er i bil, liksom. Men der er jo Chuck sein, fordi at han driver og skal ta AG Jock. Så
Det er så skikkelig awkward stemning da, mellom Wendy og han og kona. Herregud. Men det var jo ironisk at han punkterte på etter baki da, så det syns jeg var kult. Det er sånne ting de liksom ikke ser i serien. Og så bruker de jo kokken til Axe. Herregud. Ja. Men det var én ting jeg ikke helt Å ja, det er, jeg har masse mer. Ja. Hva jeg tenkte på nå. Men det var Å, nå glemte jeg det. Det var liksom noe med det der å gjøre, så. Den Ja, Edgy Joke lurer på hvor har du vært, liksom. Og Ja. så sa han, driver du og etterforsker noe stort, da? Og så bare ser det liksom ut som at han skjønner hva Chuck holder på. Så å, du vil skaffe en big win for meg. Han sa ja. Var det det du tenkte på? Nei. Nei. Jeg kommer kanskje tilbake. Bare fortsette. Kanskje jeg skal huske det. Men når Axe møter Wags og Taylor for å diskutere hva de skal gjøre etter han John Malkovich trekker ut pengene, så kommer jo Spiros bare gående inn i Jeg syns det er så gøy med Spiros at han leser jo ingen signaler. Og så har de fått en eller annen ny investor, og så står det en jævla giftbasket, liksom, og Spiros bare Faen meg sa det, liksom. Jeg skjønner ikke hvordan han kan være sånn når han jobber der og sikkert tjener jævlig godt. Men whatever. Chuck går til faren til Sacker, fordi at Sacker ville ikke dra inn faren sjøl. Ja. Og han er veldig flink til å gi info om AG Jock, veldig sånn indirekte. Ja, jeg har hørt. Den var nice. Men det aller beste i hele episoden er jo Ben. Ben Kim, Asian-duden i Axe Cap. Ja, fy faen, Som å har en fy. session med Wendy fordi at han sliter med selvtilliten, liksom. Ja, han sto og pissa, så nå skal jeg gi en sånn Ja, ny. for han har egentlig løsninga på hele problemet som er i hele episoden. Selvfølgelig. Og så står han og pisser, og så prøver han Okay. å bygge seg opp mot til å så pitche det. Og så er jævla Wags der brått, og Taylor er der. Og så klarer han det ikke, og så klarer han ikke å pisse heller. Så Wendy bare Nå må du prøve noe helt nytt, noe som er helt utafor komfortsona di og din karakter, sånn som andre ser på deg, liksom. Og det gjør han jo selvfølgelig på det som ser ut til å være det verste tidspunktet ever. Når det er veldig sånne seriøse corporate investorer som er på besøk, og så går han inn i heisen og bare begynner å danse, liksom. Fy faen, det var kleineste sett, ass. Men fy faen, Og det var så bra! det var så bra, men det er så Å, nei! Og så blir det jo enda bedre når han sitter og får kjeft opp på kontoret, og så kommer han faktisk med ideen. Og så bare har han jo løst hele selvtillitsproblemet sitt. Det var faen meg konge, altså. Det var så bra. Og det sier bare igjen fuck you, Wendy, altså. Hun er så fucking powerful. Får ikke fiksa to. Oh my god. Og så er det jo bursdagsfeiring for Gordy. Det er jo Bruno Pizzaduden der. Ja. Og her, de hadde en ganske interessant samtale. For Axe spør om hvorfor Bruno samla inn penger selv for å starte sjappa, ikke bare tok penger fra mafiaen. Og Bruno gjorde det fordi at han var veldig opptatt av hvordan familien så på han. Og han var så glad nå fordi at familien så på han som en helt. Og da så det ut som Max begynte å tenke seg litt om igjen, vet du. Trenger et godt råd fra pizzamannen. Og Taylor blir jo fucka over av Axe. Ja, den dealen der skjønte jeg ikke helt hva som skjedde. Fordi at Taylor ble jo invitert ut med typen. Eller hun han, hen. Oh, Jesus fucking Christ, altså. Hen ville invitere ut han og fikk Axel å booke bord. For han er jo også investor. Men Axe kommer da etter en middag han er ferdig, og så gjør en deal med de folka. Så er outbideren, liksom, til den dealen. Yes. Ja. Og så når Taylor kommer og konfronterer Axe på det, så sier jo Axe at det var jo din idé. Hvorfor ellers sa du at han var der, liksom? Eller at
Og da, du ser jo at det klikker for Tello, sier fuck, altså. Hen ser jo bare klarer ikke. Hen ser så pissed ut at hen ikke veit hvordan hen skal reagere, liksom. Og så rister. Og bare går ut. Jesus Christ. Og så fikk vi jo ikke høre samtalen hen hadde med han typen. Det var bare musikk. Virker som det ble en liten breakup der, altså. Ja, det var sånn jeg tolka det, men jeg håpa liksom at han kanskje Vet ikke hvor mye penger det var snakk om, jeg. Men det var jo ikke sin feil, da. Men ja, det er noen sidestory om Sacker og New Guy som driver og etterforsker for Chuck og sånn, men det er ikke så viktig. Ja. Det viktige er film. Ja, det glemte jeg jo. Teller ble jo faktisk så ødelagt at hen gikk til Wendy. Og Ja. jeg tenkte med en gang Teller kom inn i rommet at Teller vil faktisk ha klem. Og lyst, hen har lyst på kontakt, liksom. Og Wendy bare litt høyere igjen. Det var en rar scene, altså. Og så kommer scenen med Axe i middagen med Grigor og familien, som bare satte den beste prikken over i-en på en episode jeg har sett på lenge, altså. For en familie. Den scenen her syns jeg var jævlig bra. For da sitter han jo med kona, barna og mora. Grigor, altså. Og ekskona. Og ekskona, ja. Og barna dems igjen Å, og fy faen. Men da innser Axe, eller jeg velger å tolke det som at han har rett, for Axe har jo alltid rett, på at den historien Grigor fortalte om mora og barnet i forrige episode. Husker du den historien? At det var faktisk mora hans og Grigor. Og du så jo det på mora, at det må ha stemt. Så det gjorde det, ja. Og det ble jo bare da enda mer fokus på familie for Axe. Og sånn skikkelig òg. Dette her var jo ekstremt. Mens Axe er liksom bare fucka all over. Ja, han er ikke veldig spesielt bra far eller Nei. husband. Og så sier jo Grieger at han valgte å ikke investere i oljepengene istedenfor å skulle sette pengene tilbake, og at Axe skulle få en advarsel neste gang han ville trekke ut penger. Så dette er kanskje den hardeste moven jeg har sett i Billions, det Grigor gjorde her, altså. I de to episodene her. Det var faen meg legendarisk. Fy faen, altså. For en introduksjon av en karakter. Helt insane. Ja, han var bra, altså. Det er sånn, ja, han har sånn, så mye power og gjør som hva faen han vil. Yep. Så helt til slutten av episoden så trodde jeg Axe skulle gå til barna, men han går til mora si, liksom. Han velger å gå den veien, og det skjønner jeg jo for så vidt etter det møtet han har grått og sittet i. Så det virker som han begynner å retenke litt nå. Fy faen, altså. Denne serien syns jeg er jævlig bra. Den er overraskende bra hvordan han har klart å gå videre fra sesong én, altså. Det er impressive. Det er som sånn når sesong to av The Leftovers kom, så ble jeg også overraska over hvordan de klarte å dra det videre. Ja. Det er veldig, sånn, veldig forskjell på hva det handler om. Og her også, men jeg er imponert av både sesong tre, at det er på en måte blitt to forskjellige på en måte sånn, Ja, de det er jo rapper liksom flere og opp til flere hele serier ens. som gjør dette nå, og har flere story arcs. Jepp. Det er jo to episoder igjen av Billions, Ja, så men så stor og kraftig den første delen var her, og hvordan de nå klarte å, på to episoder, bygge opp Grigor, det syns jeg er Ja, det er sånn ekstremt bra gjort, å altså. slenge inn en helt ny karakter og en såpass profilert skuespiller som han er. Jepp. Det var sånn, ja, nice. Ja, det er well fucking done, altså. Oh my god. Wow. Ja. Skal vi gå til Legion? Ja. Du ser fortsatt på? Jeg gjør det, Jeg men ser på at du gir deg.
Vet du, leste nyheten, det kan ta den med en gang, at det blir renewet til sesong 3. Jupp. Og jeg tenkte, åh, for fuck's sake, nei, nå må siste episode være jævlig bra, hvis jeg skal gidde. Ja, det er kanskje Da må jeg kanskje snu om argumentet mitt fra forrige uke, fordi at de la jo til to ekstra episoder i denne Ja. sesongen, som jeg trodde var for å wrappe opp, men som jeg nå tror er for å rydde litt opp. Ja. For jeg titta på seertallene igjen, Det går bare og nedover. premiera i sesong 1 hadde 1,6 millioner, ikke milliarder. Og har bare falt gradvis nedover hele veien og ligger nå på sånn 300 000. Allikevel blir renewa. Men jeg tror det har mye med forholdet mellom FX og Noah Hawley, som er creatoren her, fordi at Fargo er jo på pause pga. denne serien. Hæ? Fordi at Noah Hawley jobber med denne. Men det er masse andre grunner òg, men det er en av de større grunnene til at Fargo er på pause før sesong 4. Så jeg ser på den nyheten som at FX vil bare holde på Noah Hawley, for han er et geni, altså. Fargo er så greit nok at det er basert på den originale filmen, men å ha så identiske type feeling og folk i tre sesonger av en antologiserie, liksom, det er jo Jeg kan ikke fatte åssen han får det til. Men ja. Det er godt gjort. Men episoden her, altså, Legion Vi fikk sett litt mer Melanie, da. Ja, endelig litt svar på hvorfor hun har vært litt sånn tett. Det tok bare 9 episoder før vi får se Melanie, liksom. Så det var jo egentlig bare en montasje av hva hun har gjort siden de kom til Division. Er det Division 3 eller Division 6? Si det, tror jeg. Ja, ok. Tror jeg. Men det er egentlig fint lite hun har gjort, da. Det er bare å røyke på den elefanten sin, og så Ja. bare Drug addict, liksom. Det er jo samme druggen som de tar i den, hva skal jeg si, verden her. Og så hadde jo en samtale med Syd, og det er jo fra første episode i denne sesongen her, mener Ja. jeg husker. Og tidlig i sesongen. Med at menn er dumme og sånt. Jupp. Og så får du jo se Farouk og Oliver komme seg inn i hodet til Melanie. Og det gjør jo Farouk ved å bruke Oliver til å se at yngre Melanie ser Eller Melanie ser sin yngre versjon i speilet. Og så får han liksom huka tak i henne, og så får dratt henne inn i Astral Plane og sitte ved bassenget i sikkerhetshus de hadde før, da. Men det var vel inni Farouk i bassenget? Ja. Ja. Men det er det jeg sier, at Okay. Farouk brukte Oliver, for Ja. Oliver har jo mindpower, han òg. Ja. Og så er det liksom vanskelig å skille på Hvis vi skal ta det sånn vi ser det visuelt, så ser vi jo Farouk prate med Melanie litt, gjør vi ikke det, ved bassenget der? Eller husker Jo. jeg feil? Jo. Ser at det er Farouk, og så blir borte opp, og så blir Oliver som hele omvendt. Ja, så får vi se Oliver ta henne med til der han sitter inne i isrommet, og sa han skulle ønske du brente meg opp, sånn at jeg kunne ha frie tøyler i Astral Plane, liksom. Så jeg må jo bare følge det visuelt, for jeg prøver liksom å Eller jeg har gitt opp. Jeg kjente at når jeg skulle starte denne episoden, at jeg bare Ja, ok, da. Fine. La oss sette i gang. Men så syns jeg episoden snudde veldig og ble interessant. For Carrie og Carrie får et vision samtidig om at de skal hente en koffert og sette seg i en bil og kjøre til et sted og parkere bilen. Og det er jo det David knipsa inn i hodene deres forrige episode. Og så får vi se Lenny og hvor hun rømte til når hun rømte fra Division 3. Ja, bare dro tilbake og begynte å røyke og Ja. ja, tok mye dritt, da. Og jo fucking legend blant druggisene, eller hva? Cornflake girl? Nei, Ja, var var det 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 sånn? var? Fy faen. Og så begynner du å se Det var noen ganske grafiske scener her òg. Herregud. Så la du merke til det? Ja. Men så begynner du å se søstera til David.
Ja, for du er inne i huet hennes nå. Ja, det syns jeg var kult. Make sense. Og så har David også gitt henne oppdrag, som skal liksom plukke opp der Carrie og Carrie avslutter. Ja. Carrie og Carrie, herregud. Ja, nå sleit litt med å skjønne hva hun så. Det var en blekksprut eller noe. Lysende blekksprut. Ok, faen er det? Så jeg tolker det som at det er David. Det må jo være David. Oh, men tror du det er David som har liksom plassert søstera til å overtale henne? Jeg har ikke peiling. Jeg vil Nei, ikke det tenke kan så det ikke langt. vært. Det er vel når Faruk og dem gjorde om kroppen hennes. Ja, men også ser jo også den her lille dokka, eller den tegneseriegutten, liksom, som Farouk brukte. Ja. Og ser han på sofaen. Det syns jeg var weird. Den skjønte jeg ikke helt. Men det er vel David, da, sin verste mareritt av den historien om Kid. Ja, men hvorfor ser hun? Tja. Kanskje David har lagt inn en sånn der failsafe at hvis den ikke gjør tasken min, Så dreper han. så skal han ja, så skal han terrorisere noe mer mareritt eller noe. Jeg vet Ja, kanskje. ikke. Ja, I don't know. I don't know. Det er så mye her som ikke er peiling på. Ja. Jeg synes det var kule scener når Carrie og Carrie kjørte av gårde. Og hvordan de er så stressa. Så står bilen der og kommer også, kan vi ta en kopp te eller noe. Og så kommer Lenny bort til bilen. Og bilen bare teleporterer seg bort. Hva faen? Oh, Men Carrie har jo selvfølgelig satt på tracking på bilen. selvfølgelig. Og bilen havner selvfølgelig ute i ørkenen. Så Og begynner den å så brenne. la du merke til, før bilen begynner å brenne, eller kanskje rett etterpå, disse her jævla blå folka med bokser på hodet som mediterer ved siden av det som så ut som et rosa badebasseng eller et eller annet. Ja. Det varte i sånn 2 sekunder, bare hva faen er det der? Det er Legion, vet du. Det er bare syre. Men de hadde jo bokser på hodet, Ja, det er flere av dem, da. da. Yep. Ja, by the way, jeg spurte Henrik litt i bilen om nå teaser vi skikkelig at vi har vært sammen i helga, da. Men om Edo-perioden i Japan. Ja. Vi snakka litt om det, og så sa han faktisk at han hadde prøvd å liksom huske om han kunne noe om dette med kurvene på hodet som de hadde i Westworld. Men han hadde ikke peiling, men han likte veldig godt det du gjetta på, da. At det var noen sånn type holde, eller sånn, hva er det du sa for noe? Holde sjela eller trappa eller et eller annet sånt. Var det ikke noe sånt du sa? Kanskje. Jeg husker ikke mine egne ord, jeg nå. Nei, jeg tror det var noe sånt Sure. Hørtes smart ut. Det nå. er noe jeg kunne sagt også. Men ja, også helt på slutten så møter Melanie Oliver i Division 3. Og det skjønner jeg ikke om Oliver faktisk er der. Det er han vel ikke. Men det var liksom en sånn, det var sånn episoden slutta, at Oliver sto der, og så klemma hun eller et eller annet. Jeg skjønte ikke helt henne. Nei, jeg hadde spist seg ut da, tror jeg. Så bare sånn, ja, ferdig. Ferdig. Så, ja. Sure. Men andre delen av denne episoden her syns jeg var bra. Syns jeg var kult. Tar så lang tid, ass. Det går faen ikke framover. Nei. Det skulle vært 8 episoder. Bom, ferdig. En episode. En lang film. Ikke Greit. 12 episoder, liksom. Det er helt sjukt. Ja. 3 episoder til, og så ny sesong. Altså, jeg tror jeg venter til alle episodene kommer ut, og så kanskje sjekke noen reviews Ja, og noe jeg kommer sånt, til å og se det så uansett. Så I can tell you ja. all about it. Spore. Ja, Ja. det er egentlig lettere at du kan fortelle om. Skal jeg bare gi faen. Jeg kan se om det er verdt å se. I doubt it. Skal vi gå til Sugarfine 7, da, eller? Det kan vi gjøre. Jeg har ikke sett den aller nyeste. Ok, den ser jeg. Ja, for jeg så Men ble jeg... hørte du podkasten? Ja, med damene. Ja. Jepp. Det var jo Det var så rart, fordi at du hører jo bare, ikke sant? Du ser ikke. Jeg hører det. Ja. For det var så weird, for at episoden begynner med du ser bare Aurum, og så er det hun som forteller om sponsorene, liksom.
Og det var så weird å se henne på kamera sitte og ha et sånn lengre Ja, for du er veldig samtale liksom med kamera. Jeg bare, wow, what the fuck, this is weird. Må nesten bare se, for det er mer ja. Så, ja, det var uvant, altså. Alle kommentarer var bare fulle av, faen, det er weird å se Aurum snakke til kamera, liksom. Det fucka meg i mitt. Nice. Men det synes jeg var en jævlig kul episode, også for å se jentene bak disse gærne gutta her. Ja. Ellers så var det jo mye girl talk, da. Ja. Men det var kult. Annerledes. Mhm. Funket det. Og så første episode var vel... Det tok ganske lang tid før det kom noe. Jeg trodde nesten at det ikke skulle komme noe, for det kom jo først på fredag eller lørdag eller noe. Ja, fredag kom først. Det var jo Confronting Cowtrop. Ja. Den synes jeg egentlig bare var boring. For det var at Cowtrop hadde sagt noe... Ja, det var han enig i Cowtrop. Ja, for de hadde sagt tydeligvis i podcasten deres om at hva skjer med skedulen til Shoepine, og så lagde de en episode rundt det da. Det var en veldig inside greie som jeg ikke koblet. Ja. Så var det Drunk in a Dorm. Oh my god. Den startet bare så perfect. Jeg synes James spiller så bra sånn her, hvor han bare slipper seg løs og bare improviserer og er crazy. Men ja, mandagene skal bare, da skal de bare drikke. Jeg tror ikke det blir noe mer etter denne episoden her, men... Og keep spike drinken til Siv med ecstasy, liksom. Molly. Å, fy faen, det er bra. Og så begynner de å intervjue random folk, random studenter, liksom. Og så han første spør bare, do you know where the party's at? Han bare, I have no idea. I have no idea. I have a party in my pants. Ja, så neste person bare, oh, yeah. Yeah, I know a party. A party in my pants. Og Steve bare, ok. But you're getting married, dude. You're getting married. Herregud. Nei, det var nice. Det var jævlig bra. Den så jeg twice. Nice. Og så er det den beste crossoveren noensinne. Med Jake and Amir joins Sugar Pine 7. Oh my god. Det kom litt... Jeg så det på Twitter, så jeg ble så overrasket over at de skulle på podcastet. Så jeg må nesten se den... Eller jeg tror de bare har lyd. Mm. Så den må jeg vurdere å høre. Det startet episoden med at de er bakfulle. Men det er ikke fra forrige episode, da. De er fulle fordi at... Ja. James og Steve hadde vært ute med damene kvelden før. Og startet ja, kvelden med å shotte, hva han sa, 8 whisky på under 8 minutter. Ja, den passer jo med inn med den forrige episoden, egentlig. At, jeg så dem etter hverandre. Ja, jeg trodde først at det var rester fra forrige episode, men så sa de at det var at de hadde vært ute. For Kib var ikke med. Var det for Kib var liksom den eneste relativt normale her? Ok. Den var funny. Nice. Altså, ikke sett den nyeste, nei. Bruce and Autumn Speaks. Det var jo den beste som jeg gleder meg mest til å prate om. Så da fuck. Får jeg flytte over de notatene til shittes. Neste uke. Shit. Yeah. Ja, har du sett noe mer, da? Siste episoden i Blue Planet 2. Ja. Alle episodene har jo på en måte vært sånn, litt sånn, i løpet av episoden har de litt sånn med hva mennesker gjør feil, at de fikk opp planeten. Men siste episoden her handler kun om, på en måte, mennesker, da, på en måte, hva vi gjør for å påvirke planeten vår. Ja. Og det er dårlig og bra, da. Hvilket bra det politiske i det, ja. Ja, ja. Så det var sånn, episoden heter liksom Our Blue Planet. Ja. Så mye sånn om... plast som svømte rundt, ja. Som drepte mye. Og også noe sånn, det var i Norge, i Norge hadde gjort noe bra, noen tiltak, en fisking, ny fiskeregler. Å ja, kult. Sånn. Så det var nice. Ja. Noen greier wrap-up med å ha litt sånn annerledes. Nice. Det er det jeg har sett av serier. Ja.
Men ja, du må se Blue Planet 2. Ja, fuck. Jeg har sett originale Blue Planet. Nei, jeg har sett noe, ikke alt. Men, Og så har jeg ja. sett første, er det Planet Earth? Earth, ja. Så, men det ligger Så langt har ned på lista, merker jeg. du Frozen Planet for all. Det er noe Ja, greier. den har jeg heller ikke sett. Jeg husker ikke den. Gammelt, tror jeg. Jeg så en episode til av 13 Reasons Why. Stuff happened. More stuff is gonna happen, so review comes later. Så i dag, faktisk rett før vi begynte, i det du ringte, så fullførte jeg liksom. Så sa jeg 'My next guest needs no introduction with David Letterman'. Og gjesten denne måneden var Howard Stern. Har du hørt om han? Hørt navnet, men Ja. jeg får se Han noe er en annet. legendarisk, kanskje den mest kjente radiohosten i hele verden. Ja. Jeg har sett noe på Reddit. Kommer Ja. alltid litt sånn Howard Stern-intervjuer og sånt. Så for noen år siden så flytta han fra tradisjonell radio til satellittradio. Det var en gigantisk avtale med Sirius XM, som er veldig kjent i USA. Hvor han basically får frie tøyler til å gjøre hva faen han vil. Og det podkastet jeg hører på hver uke, de har snakka mye om Howard Stern, så jeg har hørt masse historier og sett noen klipp. For det er noen, jeg tror de sender det live på, vet ikke jeg, YouTube eller et eller annet. Nei, sikkert ikke YouTube. Han er kjent for å gjøre så mye kontroversielle greier. Han er kjent for å ha en whackpack som joiner'n i studio. Og det er folk som er literally retarded. Okay. Det er Midget Steve eller et eller annet, og masse sånn forskjellige folk som bare for å skape humor. Han har folk på med rare fetisjer og sånn. Da, jeg husker jeg så et klipp hvor det var en fyr som hadde fetisj på å bli spydd på. Og så får de en som jobber i studioet til å spy på, liksom. Herregud, hva opplegg. Sure. Og så får han ene retarden, bokstavelig talt. Så de satte den, eller de tok den inn i studioet med bind for øya. Og så satte de den inn i en eske, og så overtalte den til at den satt i en rakett. Og så begynte de å riste i raketten og spille av lyd på anlegget, og så liksom lata som at den ble skjøt opp i space. Herregud. Og så kom ned den, liksom, og han bare 'holy shit', og gikk fem på, liksom. Ok. Sånn, det er Howard Stern. Men han hadde også, for noen år siden, så snakka han veldig hardt og brutalt mot David Letterman og kona hans. Ganske kraftige ting. Jeg vet ikke hva det er engang, ja. Men de tok det opp i intervjuet, da. Ja, det var rart, eller? Så det var ganske kult at de hadde klart også å komme seg over det. Og så snakka de en del om Donald Trump. For de har begge intervjua han ganske mange ganger opp gjennom åra. Og Howard Stern har snakka mye med Trump. Men det var egentlig Howard Stern, han er jo så host at han tar på en måte litt over intervjuet til tider. Men det spiller David Letterman ganske godt av, egentlig. Han bare 'Howard, Howard'. Og så ler han, og så skjønner han at nå har han dratt for langt. Og så kom det en behind the scenes-episode etterpå som jeg ikke visste om. Som var på en sånn halvtimes tid. Det var den jeg fullførte når du ringte. Ja. Og det var egentlig en testepisode hvor en annen anerkjent komiker og Netflix-host intervjuer David. Og det er jo da Jerry Seinfeld. Ok, Ja. Så i og med at Netflix kjenner han, så valgte de å kjøre testepisoden med at Jerry intervjuet David, da. sure. Så det var egentlig bare komikerprat, så det var egentlig ikke så interessant. Så jeg hadde det egentlig bare i bakgrunnen mens jeg satt og forberedte notater til episoden. Og så har jeg en surprise til deg, Torkel, som jeg sa. Ja, du teaser det, jeg Som jeg gjør det. egentlig ikke hadde tenkt å ta før juleepisoden. Men jeg tar det nå.
Okay. Og det er jeg har sett en hel serie. Type 8 sesonger. Over det siste halvåret, som jeg ikke har snakket om. Det var etter jeg var hos Lars Emil i november. Så så jeg jo 2 random episoder av Shameless. Og jeg ble så nysgjerrig, for jeg synes det var en så bra serie. Så jeg bare, jeg må begynne. Og så blæste jeg gjennom sesongen ganske fort. Og så var det liksom rundt juleepisoden og sånn, så jeg gadd liksom ikke å tenke på å begynne å ta med den inn i tankene når jeg satt og skulle skrive ned alt om siste året, for at det var så jævlig mye fra før, liksom. Ja. Så jeg bestemte meg bare, nå skal jeg se alt før jeg snakker om den i det hele tatt. Så siden november har jeg sett 8 sesonger av Shameless. Og jeg fullførte, jeg så siste episoden fredag kveld. Uff. Og det er renewet for en sesong 9 og brått en 10, og det kan holde på flere år til for min del, altså. Ja. Hva er det om da? Hva handler det om? Er det bra? Ja. Dette er en serie om en familie som bor på sørsiden av Chicago. The South Side. Som er veldig white trash og full av drugs, liksom bare shady folk. Og det er en far som er spilt av William H. Macy. Som er en veldig anerkjent skuespiller. Og en mor, som egentlig ikke er så relevant, hun har ikke så mye med i serien. Men disse to foreldre har fått 6 barn, men de er alkoholikere og drug addicts, og lever bare for å feste. Aldri jobbet en dag i sitt liv. Det er derfor serien heter Shameless, liksom. Ja. Og det eldste barnet som spilles av en av de nydeligste kvinnene på denne jordklode, Emmy Rossum. Hun har tatt vare på alle søstrene sine som en type morsfigur, siden hun fikk sin første lillebror. Så sesongen hopper bare midt i at hun har liksom 5 yngre barn å ta vare på, som liksom skal på skole, og hvordan skal de ha råd til mat. Og så er faren bare finner de på morgenen, for da har han passet ut på kjøkkenet, og så bare går de over henne og ignorerer henne, liksom. Men dette er en veldig følelsesladet serie. Det er noen helt utrolige oppturer, som er så fantastisk å se på, og selvfølgelig fullt av knusende og grusomme nedturer. Og du får se ting som sjokker. Jeg synes det er nesten rart at han, William Macy, som spiller faren her, at han har lyst til å bli portrettert på denne måten på TV. Og han er en så grusom, han er ikke pappa, eller teknisk sett er han pappa, men ja, han er det mest grusomme menneske jeg har sett i hele mitt liv. Ja. Du blir rett og slett sjokkert over at det er mulig at mennesker kan oppføre seg slik på en måte. Han er definisjonen på Shameless, både serien og begrepet. Men fra første episode så blir du kjent med alle disse forskjellige barna, og så er du selvfølgelig andre karakterer i filmen. Nei, i serien. Og alle karakterene, alle hovedkarakterene, alle sidekarakterene, og det byttes ut jo noen sidekarakterer underveis, men de fleste er med hele veien. Alle har sin egen story, og alle utvikler seg på forskjellige måter med opp- og nedturer. Og jeg synes det er kjempetrist at jeg ikke har noe mer å se akkurat nå. Det er en av mine store favorittserier. Dette har vært fantastisk å se gjennom, altså. Nice. Så jeg kan ikke anbefale den serien her noe sterkere. Er det å finne på Netflix eller noe sånt, eller er det iTunes? Det er kun noen av de seneste sesongene som er på Netflix. Og så skulle de i tillegg fjernes, tror jeg. Så jeg kjøpte alt på iTunes, ja. Men, nei, my god. Dette er good fucking shit. Ja. Så, I've been keeping you in the dark for 6 months. Ja, herregud. Den er med november til juni. Oh my god. Det har vært perioder hvor jeg har lyst til å ta det opp, men jeg har klart å vente. Nice. For det er så vanskelig å liksom fortelle om serier som jeg ser og ikke du ser uke for uke, fordi at
Det hjelper jo ikke, spesielt når det er serier som jeg har lyst til at vi skal se en lang gang. Så som sagt, etter den første sesongen så bare tok jeg valget og så bare ventet sånn at jeg kan prøve å beskrive hele serien. Men jeg er veldig overrasket over, hva skal jeg si, ja? Hvordan de klarer å holde det så interessant så lenge. Se for deg at Big Bang Theory hadde holdt seg som første sesong hele veien. Ja, nå har det vært jævlig bra. True to seg Men selv, liksom. Så jeg er så impressed over hvordan de har klart å holde det gående. Så, nei, det kan gjerne komme 5 sesonger til for min del. nice. Nå skal jeg... Det er altså den lengste serien i Showtimes historie. Showtime, er det Dexter sånt? Ja, jeg tror det var Showtime i hvert fall. Ja. So, that's my news. Noise. Men, other news. Vi snakket om Legion, men jeg har en nyhet til. Ja. Og det er Ringenes herre TV-serien. Ja, 1 milliard eller noe. Er det... Det er planlagt 5 sesonger Ja. allerede, og de skal koste 1 milliard dollar å produsere. Og det sto alt skal handle om unge Aragorn. Det jeg tolker det som er at sesong 1 skal ha han i hovedfokus. For at de kan umulig komme ut rapporter på hva 5 sesonger skal handle om. Men jeg vet på at første sesong er det de snakker om når alt skal handle om unge Aragorn. Håper jeg da. Ja. For jeg leste litt om at det skal liksom det er visst mye sånn notater og sånt, og mye i bøkene da som man kan trekke litt linjer fra. Og så ja, for det er noe som står kun i bøkene, og så er det noe som bare har vært sånn notater da, som ikke har blitt skrevet noe annet sted som skal hente fra, tror jeg. Det er Men Tolkien Estate som har holdt på. jepp. De har jo bare venta på en deal som det her, vet du. Nei. Er du gæren? Men blir det liksom som Young Sheldon, eller? Fuck, ja. Jeg har ikke sett engang. Nei, ikke heller. Det burde bli nye av tre, brått. Å, herregud. Men herregud, de kjøpte jo rettighetene til å lage serien for 250 millioner dollar. Jeg kan ikke skjønne annet enn at det går rett til The Tolkien Estate. For de sitter på alt. Må det. Men for meg... Hardt altså å gå ut når jeg har kjøpt altså 5 sesonger uten å gang en pilotepisode. Det er Ringenes herre nå. Jo. Du veit du kan dra millioner av Amazon-abonnement til første episode. Så da, ja, det er det alt handler om. Få folk til første episoden. Og så må de klare å hooke dem, da. Det er det. For sånn som Game of Thrones-piloten. Det er så weird å se den piloten og så se andre episoder. For at de er jo spilt inn med så langt mellomrom. Ja, men piloten er noe annet enn første episode. De recasta mange characters. Ja, but still, du ser at spesielt Tyrion, spesielt fra første episode av Game of Thrones til andre episode, Ja. så ser han helt annerledes ut. Ja. Jeg så noen bilder av den som spilte i piloten. Liksom. Den så skikkelig sånn low budget ut. Det var en Ja. pilotepisode bare, men... Men hvorfor heter nesten 90% av første episoder pilots da? Nei, pilots er bare én episode før sesongen er blitt picket opp, da. Ja, Du... men 90% av TV-serier på første episode av sesongen, så heter episoden Pilot. Jeg kan ha at den er såpass bra da, at det må fortsette det. Men Ja, det er det egentlig jeg er det tror. jo at... Ja, at egentlig så er jo den episoden som pitcheren til sånn produsenter. Det Ja. er det det egentlig er. Men det kan ha blitt en greie at det bare første episoden heter pilots. Ja, for jeg husker i mine noob days, så kunne jeg ikke begripe liksom hvorfor nesten alle første episodene jeg kjøpte på iTunes het Pilot. Hva er Tenk. dette for noe, liksom? Pilot? Ja, nabb, ass. Ja. Egink? Egink. Egink? How's your egink? Det rusler går det. Den hadde stoppa når jeg kom på jobb i dag. Å, Jeg fy da. vet ikke hvordan jeg klarte det. Tabletten var litt svart, men den var liksom
Sjekke hva som skjedde. Men det er jo... Du kan jo bare lukke den. For det spawner jo kyllinger uansett. Du går Nei, glipp men av jeg... to pakker, liksom, og to ads. Ja, men... Hvis jeg får til å legge den til valg, da, så stopper den jo etter noen timer. Ja, men det kjører jo i skya. Eller... Ja, men stille. Sånn, hvis du lukker appen... Ja, men kyllingene kommer fortsatt til å spawne. Siloen. Åja, det er det, ja. Ja, det er problemet mitt. Åh, jævla, skal jeg vipse deg 20 kroner, takk? Men hvor mange dager er det, eller timer? Ikke timer, 20. Ja. 20 timer? 20 timer. Men det er ikke en hel helg, nei. Det er ikke sånn den Jesus Christ. Oh my god, herregud, ass. Ja, det går da, det går da. Ja, takk. Bare... Jeg og Jørgen satt og snakket om det faktisk, at det, å kjøpe seg 5 øl på byen til 100 kroner, tenker ikke et sekund. Bruke 20 kroner på et mobilspill. Uff. Ah. Det er sånn, men det tar jo vekk game time, ikke sant? Du kjøper at du skal bli fortere ferdig med spillet. Ja, men det er jo det lengste spillet jeg har spilt. Jo, men jeg kommer til å få spille det enda lengre. Du kommer til å slutte. Ah, nei. Det skal jeg ikke gjøre. Og det eneste som kan skje er at tablet min dør. Ja, det kommer han brått til å gjøre. Ja. Det er det som er problemet. Hva skal det være? Jeg unlocket siste jeg dagen etter forrige episode. Og så nådde jeg en currency som het Alot. Som sikkert er siste currencyen. Og det la jeg ut på Reddit, fordi at jeg synes det var hilarious. Det skulle jeg ikke gjort. Nå har jeg fått over 50 PMs av folk som har lyst å leecha meg, liksom. Joine kontrakter med meg, sånn at de kan bare få lettere upgrades. Så, my god, ass. Har du slettet posten, eller? Den er det nå, eller? Ja, da. Jeg fikk... Jeg vet ikke, rundt 40 karma, kanskje, det var ikke så mye. Det er ikke så stor subreddit akkurat. Ja. Har ikke jeg addet meg som... Du har ikke addet meg, da? Nei, ok. Nei, jeg følger deg. Jeg tror ikke det var Eirikland, da. Jeg tror jeg har subba på u/Torkeltusen, liksom, eller hva det var for noe. Ja. Men hva er det heter på det ditt, da? Eirik Lindmark. Ja. It's my name. Ja, men da tykker jeg liksom... Last week? Ja, da er det... Kanskje... Hva skal du drive med? Jeg lastet på... Fredag. Det lå ganske høyt opp over helgen. Kommer ikke opp nå. Jeg fikk så mange kallenavn. Mr. Moneybags, Mr. A Lot of Money, Mr. Rich Guy... Herregud, altså. Men den ene snakket jeg mye med frem og tilbake på PN, så han hadde akkurat begynt omtrent, og hadde masse spørsmål, og så var han så høflig, og så hyggelig. Så jeg tror jeg, vet ikke, jeg har kanskje brukt en halvtime over helgen, bare på å svare han på spørsmålene hans. Jeg tror det var feil, jeg var feil søvlig, det er helt flere av dem. Han heter bare Egg Inc. Hæ, vent da, jeg, hva faen er det? Men Eggs Inc. er en greie. Hva er det for noe? Jeg søkte på Google, Egg Inc. Reddit, og så trykker jeg den øverst, og det er Eggs Inc. Hæ? Hvor mange er det på denne? Det er unofficial subreddit, Egg Inc. Det er 11.000, mens Egg Inc. er 2.000. Åja. Så er jeg på feil, ja da? Ja. Hmm. Men begge er unofficial. Der er Reklin Mark, der er det. 27 updudes. Da er det 28. Nice. Så, Eggs Inc. Ha. Er tydeligvis stedet. Det er jo feil navn da, for så vidt. Jeg skjønner ikke om Eggs. Her er jo, ja, Co-op Megathread og... Ja, jeg synes denne var liksom, har virket ganske official med disse ukelige faste trådene med contract recruitments. Contract Calculator 4.0. Oh yes. Er det noe spennende? Ja, det er for å regne litt om du klarer kontrakten, tenker jeg. For noobsa. Sure.
subbeting det her, da. Men ja, jeg gamet litt Rhyme, ja. Ja, gjorde du det, ja. Så, nå skjønte jeg at nå er jeg ferdig med første bane, liksom. Ja, kom til det. Fylte opp fontena og det greiene der. Og så ja, kom jeg opp i det tårnet, og så var det en jævla ful der. Eller nei, det ble hvitt, og så havna jeg ut på en ørken, og så var det en ja, skip, det er og okay, så torna det også. Ja, så langt har jeg kommet. Fordi jeg stoppet en gang jeg kom ut i den nye verden. Men da har du ikke kommet til den nye verden. Ja, men... Har du ikke hørt det jeg sa nå? Har ikke du sett det? Nei. Ja, det har du ikke på nye steder. Ja, men du har... Hva faen? Jeg ble stoppet, det var en time da, altså, når jeg spilte siste gang. Ja. At når du kommer inn... Det kommer en sånn høyt tårn. Jep. Og så går du litt inn, og så går du inn i et rom, så alt blir hvitt. Ja. Og så spawner du på et nytt sted. Ja, det er ikke neste bane, det er en sånn mellombane. Ah, fuck sick. Ja, ok, greit. Men den, men den, da kan jeg den spille er timen der. 2 minutter. Ja, ok, greit. Ja, da var det sånn intro til neste bane. Jep. Ja. Ja. Ok, da kan jeg egentlig ikke tisse min, da. Nei. Nye stedet var mer scary, naturlig nok. Nice. Og så var det ganske forskjellig... Du skjønner fort hva du må gjøre, og så når du gjør første tingen, så skjønner du at du må gjøre det, den tingen flere ganger. Men jeg har gjort to av de tre tingene som gjøres, og første og andre var det helt forskjellig. Helt forskjellig. Mm. Det var ganske kult. Men ja, skal vi snakke om Game of the Century da? Beste gamer ever? Jeg gamer litt da før det da. Åja, du har gamer litt annet. Ja, Kingdom Come, spiller litt av den i løpet av uka. Du tok det i stedet for hjemmelekse, da. Ja, men jeg... Ja. Søndag er hjemmeleksedagen, ja, ja. Men jeg hadde besøk, og så hadde jeg ikke tid. Fylde av tid, altså. Fylde av tid, da. Kingdom Come, var det... Jeg tror jeg skal si litt sånn smått med min mission, altså. Hva er det drømme? Jo, jeg har vært på jakt, har jeg sagt det? Ja, du sendte bildet. Ja, jeg var på jakt. Det er jeg altså en lord. Men forrige gang så sa du det at du sleit sånn med å skyte pil og bue, fordi at du var ikke sterk nok, eller ja, fordi, klarte ikke sikte og sånn. Ja, for du drar liksom pila bakover, så svarer du som faen. Ja. Så jeg har fått et par skills nå, så, eller sånn litt mer level, så det, den er litt stødigere nå. Det var bra nok til å dra på jakt. Jep, eller egentlig ikke. Jeg startet den helt jævlig, okay. Så blir bedre i løpet av den turen her da. Så jeg er altså en lord av den, det slottet, og han er sånn... Nesten ikke gammel som han hovedpersonen, så han er ganske ung. Ja. Men han er på en måte ikke lord av stedet nå. Han er arvetaker, men det er en annen på en måte som styrer borgen da. Ja. I hans, hva heter det? Ja, før han kan begynne å bli gammel nok da, eller få... Så han, blir, han driver med en sånn opplæring og sånt da. Da. Ja. Han driver egentlig mest å bare drikke seg driting, så driver med damer og slåss og sånt. Så er det sånn føbel. Så videre på jakt, og så er det sånn konkurranse med hare først. Mm-hmm. Med pil og bue? Holy! Jep. Så vi skal jakte hare. Hvem som skal skaffe mest hare. Mm-hmm. Men det er ikke helt skjønt, fordi jeg drepte en del harer, men så virket det som egentlig skulle ta det med tilbake, og så kom jeg tilbake, og så fikk jeg bare sånn cutscene, så han bare, åja, du klarte det som ingen du heller, liksom. Så han hadde ikke tydeligvis klart noen hender. Og så bare, ja, men jeg hadde drept du tok dem ikke med deg? Jo, men jeg drepte den. Og så kunne jeg sånn lute den. Men da kan jeg ta. Jeg tok mite. Mite er egentlig det man får. Men så begynte fyren min å bli sulten. Så gikk jeg tilbake til campen min. Og så stekte jeg det kjøttet. Oh, ja. Og da blir det kukt mit. Og jeg tror at det at han skjønner ikke det at det er samme med kjøttet. Da mistet det litt realisme points, ass. Ja, for det var sånn, det burde jo vært en counter hvor mange kills jeg hadde fått, da. Mm-hmm. Et eller annet sånt. Så, men det var, det er sikkert en annen type cut, siden jeg måtte, ja, bedre enn deg, en eller annen piss. Ja. Men jeg forventet at han skal, ha, det er dårlig. Men det skjedde ikke det ellers, så det var sånn rart. Hmm. Og inni skrevene var det også sånne rådyr og andre dyr som jeg skjøt på. Ja. Og så skulle hun også jakte vilsvin. Mm-hmm. Fun scary. Jep, og så det er egentlig bare cutscene der, at han skal finne i vilsvin, og han lorden her, han skal skyte pil og bue, mens han hovedpersonen min, han bare, nei, du kan ikke gjøre det, og så skyter han med pil og bue,
Og han tror hun blir drept, men så gjør han ikke det, så løper han vekk. Så løper han etter. Så egentlig det med Emerson der, han bare jakter med han. Og så er det tilbake til borgen. Så er det nytt mission, at det er en naboby, eller nabo-village da, som har blitt tydeligvis satt i fyr for meg. Ja. Så du skal være med å investigate. Og så er det sånn der, du går rundt og snakker med de som har overlevd der og sånt, og prøver å finne spor og vet litt. Det er Sherlock Holmes. Ja. Og så ene fyren stikker av og sånt, og skal jakte til han også. Ja. Du kan fortsatt ikke løse. Nei. Nei. Stokt om. Ikke blitt noe bedre? Nei. Nei. Jeg har ikke kommet til han som jeg kan lære å lese av. Ja, stemmer det. Det er også en greie at klærne dine da, kan bli møkte. Mm-hmm. Det er en mekanikk her, så du kan vaske deg. Det er forskjellig. I begynnelsen så er det sånn badestamp. Hvorfor hvis du ikke vasker deg? Da begynner det å stinke, tror jeg, så du kan liksom lukte litt, så med folk du snakker med, så kan det bare, så det påvirker. Herregud. Så det står liksom inne på inventoryen at det er sånne møkkete flekk på klærne dine, da. Ja. Sånn, og så ser du litt styggere ut, tror jeg. Mm-hmm. Men du kan enten vaske det deg selv, og det er sånn at det står at du vasket deg så godt du kunne. Eller så kan du gå til sånne bathhouse. Det er sånn fancy badestamper. Mm-hmm. Og der er også da selvfølgelig damer der også, som du kan kjøpe. For en litt kos. Nice. Jeg lurer på om du viser også grafisk der, altså. Ja, det kostet så mye, så det hadde jeg ikke råd til. I GTA ble jeg overrasket over hvor grafisk den lapdansen var, altså. Yep. Herregud. Og så tydeligvis, de som er sånne Miller, hva heter det? Miller? Mill, hva heter det på norsk? En mill, sånn... Åja, silo? Nei, type... Ja, vet du da? Når det er... Driver kord og sånt, vet du da? Sånn, ja, mølle. Mølle, ja. Mølle. Det som driver det, da. Hva heter det da? Vindmølle? Ja, men de som driver en mølle, da, som driver de, og... Jobber der. Ja, de som jobber med mølle, da. De er tydeligvis litt sånn shady, da. Åja. Alle de som driver, er millers, har litt sånn shady business på si. Nice. Så det, du kan på en måte lære lockpicking av og pickpocket og sånt. Det trenger du. Som, ja, det trenger. Jeg har endelig finnet til å kjøpe mer pins. Nice. Men det koster faen mye. Men jeg kjøpte 5, så skal jeg klare snart en mission om å pickpocket, nei, å picklock en sak. Nice. Men det var ene mission her, så da var jeg 4 ganger på det. Wow. Fordi det, jeg møtte 2 folk, og det er helt jævlig å slåss mot. Ja, det var sånn jeg følte i For Honor, når jeg møtte 2 folk, bare nopp, nopp, skjer ikke, klarer ikke. Så jeg liksom, da var jeg løpet tilbake, og så en gang så bare, ok, nå prøvde et par ganger som jeg pil og bue, men så klarte jeg siste gangen, og bare one shot den ene med en gang, headshot, da var han. Så den andre klarte jeg vel å skyte et par piler i, og så et par slag med sverdet. Ja. Da gikk det med det fort. Nice. Men fy faen, et par slag av dem, så er jeg dev. Hm. Det er helt jævlig. Yes. Ja, husker jeg ikke hva missionen mitt er nå, om å... Hvor jeg skal. Om jeg skal til en ny by, tror jeg. Ja. Jeg tror det. Ja. Hvordan er det? Har du liksom plukket opp masse quests nå du ikke kan gjøre nå, eller er det lagt litt bedre opp? Det er ikke noe sånn der level-basert. Det er ettersom du plukker opp skills, liksom. Ja, men sånn... Main mission mener at jeg tror jeg egentlig du kan gjøre det når du vil, egentlig. Men sidequest er sånn... Det er ikke noe skill-basert heller. Det er egentlig bare... Jeg vet ikke. Kan det bli litt mer etter hvert her? Det er veldig sånn, ganske simple sånn at jeg skal en av at jeg skal være med på en patrulje om natta, var en greie. Og så var det altså må jeg hjelpe til hvis det var sånn slåsskapper nesten. Ja. Så er det et sidequest at jeg skal liksom drive og flørte med henne der datteren til Milleren. Ja. Så det er greie.
Og så er det å Ja, så er det en annen liten sånn derre bandit camp i nærheten jeg skal bare drepe. Det er ikke noe sånn level-basert, nei. Ja. Det var good luck. Yes. Good, good. Cool. Skal snakke om Infinite Century, ja. Vi har fått Henrik til å spille nå, da. Det er utrolig bra. Oh yes. Han sendte jo snap tirsdag, sikkert rett etter han hadde hørt oss snakke om det. Og bare purchased. Faen nice, altså. Det beste med å ha Stardew Valley på Vita, at jeg kan spille på dass. Men første gang jeg gjorde det, så satt jeg så lenge at beina mine sovna, liksom. Ja, det er problemet, vet du. Yes. Jeg er nå på siste dagen på sommeren. Ja. Og da er det vel en eller annen festival, men jeg husker. Det sto på kalenderen. Har ikke tatt noe, nei. Nei, jeg har bare akkurat våkna, liksom. Er det som sankthans, det kanskje? Eller noe sånt i vinter? Ja, Nei. muligens. Jeg Nei, husker faktisk var ikke hva det var, jeg. Jeg tror ikke jeg har det? sjekka Nei, engang. ikke heller. Jeg husker faen ikke hva de festivalene er. Jeg kjenner jeg er litt stressa, selvfølgelig, nå som høsten begynner, for at nå har jeg 10.000 coins. Oi. Jeg klarte å time det veldig bra med tomatene, til og med liksom, for jeg kjøpte mer seinere på sommeren, liksom. Men det tima seg sånn at jeg fikk masse harvest til og med de siste dagene her. Ja, du må ta med sånn hvor mange dager det er igjen, altså. Jupp. Så som jeg sa til deg, så tenker jeg, har jeg alltid tenkt nå første året å bare samle så mye penger som mulig. Sånn at jeg neste år, neste vår, forhåpentligvis har masse ores og sånn, sånn at jeg får laga alle sprinklerne jeg vil. Sånn at jeg kan ha litt av hver forskjellig crop, sånn at jeg kan ta litt flere missions, og også sånne tidsbaserte missions. Ja. Så jeg tenker å bruke alt på pumpkins. Jeg ser for meg at de er store og sikkert verdt en del penger. Ja, det kan være lurt, det. Men også, du må også ha litt sånn ja, ta et par andre ting òg. Ja, men jeg tenker jeg bruker i hvert fall 5000 coins på Pumpkin. pumpkins. Nice. Og så kjøper jeg kanskje litt av det andre. Men nå har jeg vært inne og titta litt på Wikien på forskjellige ting. Oi. Også. Ja. Jeg må. Nei, må ikke. Jo. For jeg lurer så fælt på, du prøver deg på sånne strømgreier nå, ikke sant? Ja, den sprinkler det. Fordi at jeg titta på den neste sprinkler som må ha batteri. Og når du får lightning inn i den rodden du har, Ja. får du bare et batteri av den, eller må du crafte et batteri? Du bare går og henter den. Det kommer Altså, du sånn at bare du har får et én. batteri? Ja. Men må du lade opp det batteriet igjen, eller holder det evig? Vet du? Nei, jeg vet ikke. Men jeg tror det er at du bare bruker det sånn at du crafter én ting, og så har du den forever, sikkert. Evigvarende batteri er nice. Tror det. Nice. Så du begynte å sjekke Viki, ja. Det gikk ikke lang tid. Det var i Ja, sommer. jeg har ikke liksom sett på Aldri sjekka hva jeg burde gro for å tjene penger, for eksempel. Det har jeg ikke hørt. Men når jeg titta på For jeg lagde to sprinklers, fordi at rett etter forrige episode så fikk jeg jo laga furnace siden jeg dro til den minen. Ja. Og så har jeg smelta en del copper og iron og refined quartz. Og så har jeg jo recipe på den nye oppgraderte sprinkleren, men da må jeg ha gull, og det har jeg ikke funnet igjen nå. Så jeg må sikkert lenger Nei. ned. Jeg er på nivå 60. Så vet ikke jeg. Kommer sikkert etter hvert. Ja, det går fort. Og så har jeg fått en ring som lager lys rundt meg, og det var veldig digg. Det skulle jeg gjerne hatt litt tidligere i minen. Da satte jeg ned torches, liksom.
Men ja, jeg sjekka den vanskelig, eller den mest avanserte sprinkleren. Den måtte ha batteri. Og da bare stoppa jeg. Da er ikke der, liksom. Har du begynt Altså med første sprinkleren? Åssen er det? Hadde du begynt med jeg lagde det? to, Ja. og så, men de vanna jo så retarda at, og så Jepp. fikk jeg recipe på den nye, så jeg bare, jeg gidder ikke å bygge noe mer av de første. Så jeg bare graver meg ned til gull, sånn at jeg kan lage de tier 2, da. Og så måtte jeg. Det sto på Scarecrow at den dekker 8 spaces. Opp ned til venstre. Ja. Men jeg var så nysgjerrig på om det liksom blir en sirkel eller ikke. Eller om det bare er rett Ja. ut, liksom. Det blir en sånn sirkelisje. Så det sjekka jeg også, da. På Wiki-en. For å se hvor stort det faktisk var. Og det var mye større enn det jeg så for meg. Det er sånn 8 opp, og så på en måte skrått oppå. Det er sånn dritsvært. Upp. Jeg har jo fått kyllinger som driver og legger egg. Så jeg tar både på crops og egg, så tar jeg kun vare på de med stjerner på. Og jeg selger alt annet. Ja. For at på tomatene som er grodde, så ble nesten halvparten gull eller sølv. Kanskje ikke halvparten av, men ganske mye. Sånn at Jeg kan det. egentlig selge sølv òg, da. Ja, men jeg ville liksom ha. Det ble så enkelt at jeg tar vare på gull og sølv, og så selger jeg de vanlige. Sånn at jeg faktisk har en del, for jeg tenker at når jeg får kjøkken så brått, så trenger jeg bare masse stuff. Jeg har fått det underbuksemissionet, som jeg sa. Ja. Så jeg må jo bli venn med Marnie nå. For det husker jeg jo fra deg, liksom. Ja. Spoiler. Spoiler. Men jeg veit ikke hva hun liker. Jeg ga henne egg, som hun likte, og sa takk, liksom. Men det var ikke noe sånn, for når jeg ga Mayor Loose random en chili som jeg hadde, han ble jo kjempeglad. Ja. Så jeg har hatt to chilibusker den sommeren her som jeg bare har gitt til han hele tida. Men jeg vet ikke hva Marnie liker ennå, så vet ikke, jeg tenker at når jeg kommer. Vet ikke om jeg finner noen sånne edelstener eller noe sånt. Så jenter liker sikkert det, tenker jeg. Eller så er det sikkert matretter og sånn da, som jeg ikke kan lage ennå. Ja, eller noe du kan gro. Eller Eller noe jeg fiske. kan gro, ja. Eller fiske. Ja, kanskje ikke fiske, men kanskje bare ville nesten som Bare du fisker. prøvde det masse forskjellig, liksom, og så fant du noe? Nei, ja, for jeg Ja, du Mange hjerter har du nå. Jeg tror ikke jeg har noen gang. Jeg tror Nei. en del egg. Det er ikke så mye du trenger, se for å komme inn i døra. Ok. Ja, får vi se. Jeg oppgraderte Og så pickaxen. sjekk også når du har bursdag, da. Det er greit å sjekke. Ja. Hvis du har sett den måneden der. Ja, jeg har ikke orka å begynne å sette meg inn i. Jeg Nei, vil men hvis liksom du ser ha. den Jeg vil ha. Jeg vet ikke, jeg føler jeg vil ha flere ting før jeg prøver å sette meg inn i det. Fordi jeg tror jeg bare. At det ser så håpløst ut. Når jeg liksom ikke har så mye, så må jeg bare prøve å gi det jeg har. Men det vil jeg egentlig selge for å tjene Altså, penger. ja, da ser du bare å plukke blomstene som gror sånn vilt. Ja. Og du finner alltid random når du går rundt, så bare gi det til folk. Ja. En gang du finner ting, ja, bare gi den første personen du ser. Altså, kanskje er det bra, ikke. Kanskje ikke. Kanskje, Ja. whatever. Og så har jeg jo fruitbats i Kevin min. Ja, åssen funker det? Nei, det kom bare masse fruits som jeg plukker opp. Men ja, jeg har oppgradert pickaxen og øksa til copper. Og så tenker jeg å upgrade hoen og vannkanna på vinteren. Men trenger du hold? Ja, sure. Jeg tror ikke jeg er bak ved tåen. Jeg regner jo med at han Du har mindre hoer energi når større områder. Jeg har også mindre energi når du Ja. bruker den. Fordi at nå som jeg skal ha, jeg vet ikke hvor mange pumpkins, det blir sikkert mange. Jeg kan jo ikke bruke så mye energi hver dag på det. Herregud. Så jeg vil upgrade litt. Så har jeg fått masse oppdrag, og det måtte jeg også sjekke på Viken. De oppdraga går. De som går på tid, går ut, men de andre går aldri ut. De går ut når du løser dem, liksom. Ja, det er min mission, ja. Ja. Så jeg ble ikke noe stressa der, heldigvis. Så jeg har klart å levere en chili, for det hadde jeg jo. Og så hadde jeg noen random seeds som jeg hadde planta, som drev og grodde.
Det så ut som jævla, jeg vet ikke om noe rosa, men det var tydeligvis melon, så det var jo perfect, så da fikk jeg levert det også. Ja, den er sånn rosaktig, ja. Han burde vært grønn. Men ja da. Det var kanskje ikke watermelon, det var bare melon. Nei, det er melon. Jeg vet ikke om det er... Ja, melon. Og så må jeg ha en IPA, men jeg kan jo ikke brygge noe ennå. Kan du brygge året rundt? Så lenge du har Nei. støvt, da. Hva er det jeg trenger til deg, da? Hvete til øl? Og så druer til vin? Ja, eller du, altså alt mulig kan døttes inn der, nesten alt av vegetables liksom kan du brygge Å på ja, nesten, ok. så du kan lage juice også. Så alt er sånn, ja, væske da, det blir det av det, så ja, enten øl, vin eller juice. Og så har jeg jo recipe på sånn mayonnaise maker, eller hva det Ja, jeg vet ikke om det er så, ja, du kan sikkert er. lage. Og så compressor og sånn, men de trenger liksom earth crystal eller et eller annet for å lage det. Jeg bare, hva faen er det for noe, liksom? Også den tønna du kan lage pickles og sånt i. Den Ja. jar, ja, den er så nice. Ja. Dytt inn ting der òg. Føler jeg må bare må komme til bunnen av minen, så jeg får få tak i alt jeg trenger. Da kan du på en måte, istedenfor å selge alt du så bare slenger inn i den også, for da på en måte tar lengre tid å selge da, eller ja, tar lengre tid å få penger da, men du får mye mer. Ja. Og så begynte jeg på Community Center i dag. Ja. Så jeg klarte tre bundles, for det var ganske enkle ting. Og så har jeg jobba en del med de nye, bare sjekka over det jeg har. Så nå har jeg begynt å hoarde som faen, da. Veldig sånn sesongbasert, de der greiene Ja. der. Så jeg angrer på nå hvor mye jeg har solgt. Men still. Det var neste år òg, og Ja, etter men der når òg. jeg Det er sånn. tenker over det, så har jeg egentlig ikke. Jeg har fått løst ganske mye. Det er bare et par ting jeg la merke til at det har jeg hatt. Det er visst mulig å complete liksom på år én, hele Community Center, men det er sånn du må planlegge året foran, vet du. Du Herregud. skal starte. Da må du ha spilt det dritlenge. Ja. Og så fisk, det er også noen fiskemissions òg inni Community Center nå. Vet ikke, har du fått opp alle rommene? Eller har du ene rommet? Nei, når jeg låste opp tredje bønderen, så låste jeg opp den border, liksom. Ja. Og så har jeg låst opp den tanken, så jeg ser alle fiskene. For fiskene er sånn, jeg tror at de har to sesonger, så én fisk kan være om vinteren og våren, Ja. eller vinter og høst eller noe da. Jeg kommer lett til å havne over på Wiki for å sjekke dette her etter hvert, ass. Ja. Det finnes jævla mye bra bilder og sånt på Imgur og sånt, eller du Ja. har laga bra guides. Ja. Og så er jeg spent på hva som skjer når Community Center er ferdig. Ja, Jeg vil gjette på at det på en måte gjør at byen blir såpass gjennomført, og kanskje alle blir glade, og at dette store matkjeden går konk eller noe sånt, håper jeg på det. At det liksom, for at istedenfor å kjøpe medlem der og få billige ting der, så bruker du heller tid på de andre tinga, og så jeg vil jo gjette på at det er det, liksom. Ja. Men I don't know. Og så er det sikkert noe positivt rundt farmen din eller noe sånt, da. Ja, får sikkert noen heftig reward. Upp. Eller får en del rewards av å gjøre det også, ja. Så nei, jeg er litt nervøs nå. Neste gang jeg starter, så er det jo å feire siste sommerdag, og så begynner jeg å grinde en ny høst. Og så må jeg må få samla nok penger så jeg får bygd kjøkken, som er 10 000. Det er som ikke så mye å bruke kjøkkenet. Du kan lage mat, selv, det er det du kan gjøre. Du kan Ja. bruke det du gror til å lage ting. Også, Og så vil men jeg jo ha en barn. ja. Og så vil jeg bare ha masse crops, herregud. Blitt so good. It's so fucking fun, ass. Nei, jeg bare venter nå på at kåpen skal komme til PS4, så Ja. kan vi virkelig slå ut håret. Oh my god. Og så fikk jeg jo håndtaket til Vitan som jeg sendte deg i stad. Ja, Så jeg den har ikke gamet noe klarer med det, jeg bare holdt i det. Det var for meg legendarisk. jeg. Yes. My god.
Så de skulle jo egentlig ikke komme før om en måned, eller noe. Så jeg hadde jo flaks, da. Så det var... Tar du veldig? Skal vi ta litt news, da? Ja. Fallout-nyheter. Ja. Fallout 76. Det make sense, det å gå fra 4 til 76, gjør du ikke det? Ja, alle andre spill har jo sånne merkelige tall nå, sånn Battlefield 3, 4, 1, 5. Yes. Så, so, sure. Men det er jo Vault 76, da. Det er jo det som greia er. Ja. Så, vi vet... Det er ikke offisielt ute hva slags spill det er. Eller Jo. hvilket... Nei, ikke offisielt. Det er bare rykter. Ja, at det skal være multiplayer. Det er Kotaku som har lika, sier de. Okay. At det er et online survival RPG, type Okay. DayZ og Rust. Men det er ikke offisielt, Bethesda har ikke Okay. sagt det ennå. Og vi vet heller ikke hvilket studio som utvikler det. Så de bare teasa 3-4 bilder, liksom. Og så at det kommer Kan en mer på liten E3. trailer. Så, igjen, hvorfor gjøre dette nå? Hvorfor ikke komme på E3 og bare ta det da? Det er rart. Jeg skjønner ikke det, altså. Irriterer meg. Og så en annen ting. Det er en mod som heter New California til New Vegas. Som jeg leste om i stad. Så det kommer tydeligvis en mod i oktober som liksom kommer. Ja. Jeg vet ikke hva det skal være. Kom det ikke konsollmods til Skyrim eller noe sånt? Åssen var det? Om det kanskje bare er Xbox? Ja, kanskje. Eller For kommer grunnen til at på disse Bethesda-spillene er så store på PC, er fordi at folk lager sinnssyke modder. Men ja, jeg leste litt mer om Vault 76 har tydeligvis blitt nevnt i tidligere spill. Ja, det leste jeg. Og har et control vault med 500 beboere. Som virker mer happy enn andre steder, liksom. Hvor det bare har vært sånne creepy stuff. Men det mest interessante er at det er den volten her som blir åpna først. Etter bomba, eller bombene, eller hva det er for noe. Ja, fordi at etter ryktene så skal spillet foregå før noen av de andre spilla. Ja. Type ganske noen tiår etter The Great Det War. er 20 år etter bombene, tror jeg. Ja. Så jeg er veldig spent på hva som er i livet der. Om det bare er mutants og ghouls, liksom. Ja. Fordi det er ikke noen andre mennesker der. Det vil jo være Dave. For de ryktene igjen, riktig, sier at det skal være ganske likt som fireren med quests og main story og basebygging og sånn. Men at det nå da i tillegg er multiplayer og skikkelig survival-opplegg, og at gameplay skal endre seg ofte. Men om åssen type online, det er jeg spent på. Om det blir da bare om det er co-op online, eller om det er Nei, det blir multiplayer. Ja, men ikke MMO, liksom. Nei, men det er sikkert at jeg og du kan gå inn og lage base. Det er litt mer co-op-aktig, da. Det er maks fire Ja, og så personer, er da. det... Nei, jeg vil tippe det blir større. Ok. Da Gjetter blir det jeg plutselig på. Hvis det MMO, er type DayZ. da. Ja. Så av det jeg har lest, så virker ikke dette her som et spill jeg kommer til å spille. Nei, vi får se på etter, da, hvis den Jeg har kommer ikke med mer. spilt fireren ennå, liksom. Sånt, da. Herregud. Ja. Og så er det jo i låta i traileren så er det Take Me Home Country Roads, West Virginia. Så, I don't care. Sure, West Virginia. Vet ikke hva det er, hvordan det er. Ja. Og så er det nye Assassin's Creed-spillet jeg liker. Ja, iallfall det har jeg glemt å sjekke hva det var. Jeg bare så tittelen, og Ja. så bare Odyssey. Nei, hva heter det? Nei. Jepp. Ja. Og nesten alle Assassin's Creed har jo blitt leaka av før de kommer. Ja.
Så Assist tradition. dette skal foregå i Ancient Greece. Og det skal komme før 31. mars 2019. Det skal komme i the last fiscal calendar til Ubisoft, sto det. Så det er en oppfølger til Origins. Og det syns jeg er bra, for jeg vil ha mer av den IRL-storyen til ho Lara, eller hva faen hun heter for noe. Den eksisterte jo ikke, den står der. Ja, han bare ble teasa. Så det syns jeg er bra at de fortsetter det. Og så skal fordi at Origins introduserte ny combat, og Odyssey skal introdusere dialogue options, type Witcher 3. Og så skal du kunne velge å spille mellom mann eller kvinne. Må bli politisk korrekt, vet du. Det har de jo prøvd på før òg, for så vidt. Ja, men ikke noe faktisk valg da, at du kan velge enten Nei, men du eller. spilte begge, da. Og det skal være nye folk, selvfølgelig, siden det er i Ancient Greece. Så det er ikke Bajek og Aya, det er nye folk. Vet du spesifikk årstall her? Fordi Det så jeg ikke. Hellas, er det da Du får google perioden Ancient Greece. Ja, for er det da liksom ja, heter alle folka der, da? Alle de gode gamle grekerne. Gode, De gamle grekerne. Aristoteles og Å ja, sånn, ja. alle heter dem, da? Kommer til alle dem, Tenker du på filosofen, liksom? ja, det er dem. Jeg tenker liksom ja, kjendisen, da, på en måte. Jeg tenker Akilles på en gang, jeg, da. Ja. Snakker ikke han med en av filosofene i den filmen? Jeg lurer på det. Kanskje. Eller Hercules. Ja. Det er vel mer Ja. mytologi, men Ah, same, same. Hellas. Så, men jeg er egentlig ikke noe Rykter gir meg ingenting. Jeg venter og ser, ja. Ja, neste. Da er det helga. Er det vel E3 starter? Er det det? Er det ikke det? En to rundt Jo, det er til helga. Fuck, jeg skal i 75-årslag. Vet du, Ubisoft har Om det er natt, eller om det er lørdag eller søndag. Jeg tror det er på søndag, tror jeg. Ja, vi får se. Skal vi se, klokka 8 på kvelden til søndag så begynner EA. Og klokka 10 så er det Microsoft. Og klokka 3:30 på natta natt til mandag så er det Bethesda. Og så Ja. klokka 7 mandag kveld, type når vi spiller inn, så er det Square Enix. Og klokka 22, når vi er midt i innspillinga, så begynner Ubisoft. Yay, nice. Og så PC Gaming Show etter det. Og så er det Sony på tirsdag kveld klokka 10. Det er natt til onsdag. Ja. Så vi rekker jo egentlig ikke se noe av dem. Nei. Vi får ta det uka deretter, da. Jeg kommer til å se EA, Microsoft, Bethesda, Square Enix, Ubisoft og Sony, Det er jo bare hyggelig for Nintendo i år. ja. Ja, video presentation. Let's do it. Hele EA sin liste og Sony sin liste har blitt lika, tror jeg. Jeg gadd ikke titte, jeg. Nei, det spør jeg. Har du noe nys? Nei, det var bare forlatt. Ja. Før vi går på annet, så har jeg to sånne andre ting. Ja. Ifølge Ah, shit, hvem var det som slapp de nyhetene? Jeg husker ikke. Det kom en nyhet om at Reddit nå er mer besøkt enn Facebook. Facebook, ja. Ja, det så Det er jeg. nå den tredje mest besøkte siden i verden etter Google og YouTube.
Og så besøkstallet, eller sånn statistikk, er minst 15 minutter per session. Ja, tenk på det, da. Det er ganske mye, ass. Det er sånn... Det er mer enn Facebook. Facebook er sånn, du scroller et par sekunder, og så ferdig. Ja, 15 Facebooken min er minutter. så bugga. Jeg får ikke søkt på ting. Jeg får ikke se varsler. Det er helt grusom. Så Reddit Army, ass. Circle jerk. Og så så jeg for første gang på, vet ikke, 2 måneder, så så jeg Joe Rogan podcast. For forrige uke så hadde han Kevin Smith på igjen. Å ja, nice. Og jeg har sett alle de forrige episodene de har hatt sammen. For Ja. de er så glad i hverandre og har så respekt for hverandre. Jeg tror jeg har snakka om det før. Men dette er jo da første episode etter Kevin Hart. Nei, Kevin Hart, ja. Kevin Smith har hatt hjerteepisoden sin. Ja. Så de sitter i 3 timer og preker om livet. Og om hunder de har hatt som måtte avlyse, og begge begynner å grine, liksom. Så er det mye snakk om hjerteepisoden, da, selvfølgelig. Så det var en veldig nice episode. Det var lenge siden jeg har hørt på. Så det var nice. Må jeg snøre på, da? Ja, den var kul. Ja. Hva annet var det du gjorde i helga, Torkil? Nei, jeg har hatt en liten stille, rolig helg helt alene. Ja, det var gøy, fordi at dagen etter forrige episode så sendte Marius melding ut i hele gruppa vår og bare 'Let's do dinner'. Så lørdag tura vi inn til byen og Nybundet. dro på Isakaya. Ja, Hva er det? Isakaya. Ja. Japanese tapas, hvis det er lov å si. Småretter. Jepp. Tapas er jo egentlig med at du får ett stort brett med ting, altså ta det du vil, Ja, men det er egentlig. fortsatt Nei. Eller? Det er bare masse småretter. Det er det tapas betyr. Ok. Ja, sure. Jeg hadde tapas til konfirmasjonen min, husker jeg. Bare masse forskjellig stuff. Det er liksom det vi kaller koldtbord, på en måte. Det er vår tapas. Ja. Det er ikke småretter, egentlig, da. Det er jo større ting. Ja, Ja, whatever. Det var digg som faen. ja. Ja, vi spiste vel kanskje akkurat likt, vi. Ja, vi gjorde det. Ja, det var Kylling, kylling, gris dumplings og egg. og egg, ja. Det egget var bortkasta 50 kroner. Ja, det var Det var Altså, et det var kokt egg. Et egg. Det var et egg. Jepp. Og så var det litt sånn smak på det, liksom. Men det var et egg. Det var et egg, ja. Det var boring. Men kyllingen, altså. Oh my god. Den var magisk. Det var godt, Jeg ass. fikk småsjokk, jeg. Dumplings var hot. Ja, den Type første temperatur. to Første én eller to var liksom smakløst fordi det var så varmt. Ja. Men det siste var jævlig gode. Jepp. Jeg hadde ikke tålmodighet til å sitte og vente. Det var veldig blåst. Og så dro vi jo videre ut på Crow og på Revolver Rebell. på Rebell. Blå. Du dro jo ut først til Lars Rebell, da. Ja. Du må, ja. Og så dro vi på blå, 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 blå. Så Rebell. Møtte jo stebror Simen og hans samboer. Maiken? Maiken. Hvor er Maiken? Ja, Maiken. Ja, så ble vi godt i form. Torkel dansa ved bordet. Kan ha skjedd. Det kan ha skjedd. Kan hende noen ble kasta ut, og at vi måtte Kan flytte på oss. hende. Jeg trodde jeg skulle dø før jeg la meg. Å, fy faen. Overlevde. Våkna morgenen etter. Var litt sliten, da. Var litt sliten. Det var du òg. Det var litt overraskende å se. For at, Ja. jeg vet ikke hva slags formening du har om fyllesyk, men det var jo det du var. Ja. Men det kom seg fort, ass. Ja, det gjør jo det. Det gjør jo det. Så fort du Ja. får i deg spesielt egg, det hjelper veldig. Da var det fin form. Og så ta seg en ny øl og en gin, og det hjelper litt. Å, ja. Herlig. Ut og sole seg Nyt. litt. Ja, vi nøt det gode liv. Og dere hooka jo opp dat dinner. Barbecue-style. Baby.
Men goddamn, jeg orka jo nesten ingenting. Nei, fy faen. Jeg tenkte jeg skulle døtte i oss masse pølser, jeg. Altså Jeg bare... kjente egentlig etter den første pølsa at det bare holy shit, dette er metta. Og så klarte jeg å trekke meg burgeren, og så bare åh, ferdig. Og så ikke storburger, liksom, type slager. Nei, nesten 100 gram. Ja. That's it. Så, ja, det var dårlig, altså. Det var bra. Jeg har rester i dag. Perfect, faktisk. Nice. Og så vi jo Arsenal Legend versus Real Madrid Legends. Og det er kanskje en av de beste fotballkampene jeg har sett i hele mitt liv. Det var så gøy. Artig, ass. Jeg har aldri sett en Legends-kamp før. Er det ofte, liksom? Nei, det må være sånn en gang i året, ish. Men jeg så jo det Hvor mange at lag er det som har Legends her? Lag, liksom? Jeg vet ikke, United må sikkert ha Legends lag, det må. Jeg håper jo det. Ja, For å se kanskje. disse gamle, lubne gubba løpe rundt, og så skikkelig sånn harde dueller, og så bare begynner de å le og dytte på hverandre. Faen, så gøy det var, altså. Skal vi se. Jeg søker etter en United Legends match. Skal vi Jeg håper det er en se. greie. Soccer Aid. Men det er jo mer sånn kjendiser her, jo. Det er sånn Usain Bolt og Ja, Robbie fuck det. Williams. Ja, Usain Bolt har drevet og trena med Strømsgodset, liksom. Har du Ha, sett det? strup. Nei. Han har trena med Strømsgodset de siste ukene. I hvert fall, det var jævlig moro. Det var så gøy. Og vi lo jo så mye. Ja, eldste Arsenal-spilleren var på 54. Og så kom den på Madrid som var 55. Ja. Jævla Winterburn òg, ass. Herregud, Fy faen, gangster. legend. Og så holdt vi på å daue, da. For det var jo så varmt. I går var sinnssykt varmt. Ja. Vi smelta jo. Det var varmt, ass. Det Fy var faen. ekstremt. Men i dag var jo så digg å kunne kjenne kjøl... Jeg våkna opp liksom, hadde hatt vinduet opp i natt, og kjente liksom det hadde blitt kaldt. Jeg våkna opp og liksom var deilig under dyna. Det var weird følelse. Det var så magisk. Oi, oi, oi. Kaldt og kaldt. 20 grader pluss. Jeg ser på, det er jo returkampen. Da er det jo I i september. I ja, på Emirates. Ja. Men jeg ser at Rosicky skal også være med. Han har liksom akkurat lagt opp. Å ja, ja. Ja, vi så jo det var noen yngre der. Men det var kult å se, for det var noen som hadde fått skikkelig ølmage, liksom. Å, fy faen, det var moro. Og Jon Berg skal være med, og Gilbert og Silva. Hva het det siste stedet vi var på lørdagen? Tijuana. Tijuana. Det er sånn egentlig sånn det er jo drinker her på kvelden nå, men også det er tacos det. Å ja. Ja, de ved siden av hadde jo kjøpt masse mat som jeg holdt på å ta. Også mye sånn ja, Og så, meksikanske drinker. hvis vi hadde kjøpt mat på vei hjem, det tror jeg hadde vært lurt. Ja. Men bussen kom så bra. Det var åh. Og det er den beste. Jeg skjønner ikke at vi ikke har tatt den før. Jo, men greia er at vi har ikke vært så seine. Vi har kanskje ikke det. For Men hvor har vi ofte tatt går den bussen, da? en gang i timen. Og det er det, vet du. Ja. Mens den andre er halvtime. Ja. Men sist vi har tatt den 34-bussen, vet du, fra Ja, for vi har Løkka. jo gått av på Kværner og så stått og venta på neste buss for å slippe å gå de 300 meterne i oppoverbakke, liksom. Men da har vi tatt bussen fra Løkka eller ved Café Sara der. Ja, stemmer. Og da går det 34. Og det Ja. er før nattbussene. Ja. Hvor var det vi tok bussen fra nå, egentlig? For vi tok en buss ned. Vi tok bussen fra Skaus plass, det er Løkka. Hvor gikk vi av? For det fikk jeg ikke med meg. Jeg husker bare vi løp mot Ja, det Jernbanetorget. var liksom det er Jernbanetorget, men liksom Karl Johan-sida. Peppes. Oh my god, det... Ja, ok. Det Husker du ikke det? var da vi begynte å løpe. Jeg husker vi begynte å løpe, og så Nei, men kjente jeg meg så igjen idet vi begynte å løpe. ja, for de som gikk av bussen, så er det da til høyre. Hei, Og så til pappa. Hei, Heidi. Å, fy faen. Oi, oi, oi.
Ja, den kommer perfekt. Jupp. Altså, legenden Henrik som kjører inn og ut, det var magisk. Takk til deg. Takk til Henrik. Nei, det var en fantastisk helg. Skal vi ta hjemmelekser, eller? Ja. Til neste gang så blir det Silence Ja. fra 2016. Det er jo en Scorsese-film Scorsese. med Adam Driver. Driver Andrew Garfield. Liam Neeson. Nissen. Er det han Yeah, som er? boy. Ja. Den har jeg hatt på lista, altså. Ja, jeg har Jeg gleder meg. kjøpt den fra Osense. Ja. Den blir det. Og så er forslaget til neste film der er Brasil. Så dere har på lista, men vi får stemme på den en gang til. Og spill så er det Mighty Number 9. Money number nine. Og så forslaget der Megaman er rip-off. Og så forslaget dit var Magica 2. Ja, det sier meg ingenting. Skal jeg ta Nei. og google? For når jeg hører Magica. Magica, så tenker jeg at det er digital versjon av Magic the Gathering. Og det er det jeg Nei, har. Å, det er top down igjen. ja, det var helt annet det jeg trodde det var. Jeg trodde Å, det var det sånn ser jo så turn-based greier. avansert ut. Det her er jo Dota. Nei, ikke Dota Å, faktisk. det ser skikkelig avansert ut. Se så mye ting, da. Det er liksom Oh my god. Jeg har glemt hva noen spill heter. Hva heter det? LOL? Nei, Å, Alienation. ja, men det var det igjen du Dead ser på. Nation. Nei, igjen. Før det igjen. Blizzard. Vi har spilt det. Som Noen bil. hjemmelekse? Nei. Før. Top down alltid. Å, Hvor langt husker tilbake folk. skal du? I fjor, kanskje? Gunnar, Som ikke hjemmelekse, men vi gamet det begge nei. to. Vi har jo kjøpt det. Som er top down, sånn. Har vi kjøpt Top Down-spill? Ja, det er jo kjent, faen. Hvorfor klarer jeg ikke å huske det her? For fuck sake, det er jo Blizzard? Ja, Blizzard har laget det. Ja, det er Blizzard som lagde det. Top Down, som vi begge kjøpte. Alle har spilt det. What Det the er jo hell? altså, endelig runda de og spør fuck it. Det er jo Å sånn ja, i helvete. Diablo. Diablo, vet du. For fuck's Herregud. sake. Er det Ja. mulig? Men dette ser Ja. nesten mer sånn strategisk ut. Men Jeg ja, ser Diablo faktisk 3, my god, jeg skjønner, det er overhypa spill, ass. ja. Takk Gud Det for at er vi ble ferdig med det greiene. sånn nå er det som å spille 3-4-5 000 ganger Ja, for å fuck det. faktisk spiller som klarer å skjønne det, liksom. Å, nå er det bra. Det var spamme firkantspill. Nei, faktisk ikke. Ja, takk til to av våre lyttere som har stemt. Det er da Aje. Marbrit og IBB. Norge, Norge. Yngre, ja. Ah, nice. Yes. Kanskje vi skal begynne å stemme sjøl da? Nei, det vil ødelegge. Oi. Nei, det ødelegger. Shit. Tror du ikke det ødelegger? Jo, fucker opp alt det. Ja. Henrik får jo bestemme alt hver uke, så han er Ja, sikkert nå fornøyd var med det det. faktisk nå var det to stykker som stemte, og begge stemte sammen, så det var gøy. Nice. Cool. Great minds, and you know. Yes. Men da er vi kanskje ferdig da. Nå har vi under 3 timer, faktisk. Oi. 2.40. Åssen er ølen din? Nei, den var ikke noe god, egentlig. Men jeg fullførte den, da. Men den var fra første slurk, så bare nei. Men det var en birra. Jeg vet liksom ikke om jeg veit nok om birra. Han er bare veldig lys, og så litt mer mot fruktig, står det her. Jeg syns den egentlig ikke var noe særlig god. Og ettersmaken er grusom. Det er kanskje første ølen jeg kan huske å legge merke til at jeg Det den gikk skal jeg litt ikke med. kjøpe igjen, du. Dina? Ja, den var god. Var den
Hvor mørk var den? Det var litt sånn lys, men det hadde sånn hadde noe. Det er så dårlig på å smake, ja, men det hadde sånn god smak. Ja, men så for den amberen jeg hadde av denne, det var litt mot det mørkere enn det lysere, fordi at etter min erfaring så kan den amberen gå begge veier. Jeg er jo ekspert. Yes. Ølhundene er her ute. Noe. Skal vi la lytterne få gå og gjøre andre ting? Og så kan jeg gå og pisse. Holdt lenge Så nå. da snakkes vi om 168 timer, da. Denne gangen stemmer det kanskje. Yes. Hæ? Jeg sa jo det forrige gang, men da snakkes vi jo ganske fort. Ja, det gjorde vi. Da blir vi kanskje 168 til neste gang, ja. Ah, nå blir det mye familiefeiringer, altså. Oh my god. Ja. Yay. Skal vi takke for oss? Takk for meg. Takk for nå. Takk for alt. Tjaboi! Ha det.